Sitter du dik? Mm. Deilig det her. La oss begynne da. Ja, jeg ja. Trodde vi var i gang. Ja, ja det jeg husker jeg pratet i ett kvarter en gang, men dude, og så ja. Sa jeg, skal vi begynne, eller han bare... Er ikke i gang. Jeg er sikker på at vi hadde begynt, men greit. Jeg tenker sånn ofte omvendt, det sånn der at gjester sånn, har vi begynt, eller? Ja. Sånn, fordi jeg liksom langt inn i, lurer inn i samtalen, da. Så der folk veldig sånn der, noen bare snakker og skjønner at vi bare er i gang. Ja. Ikke skjønner hvordan på en måte vi kanskje bare klipper inn eller lager en intro eller sånt, men noen sånn, ja, vi har begynt å prate nå, eller sånn, sånn. Så ja, vi er i gang. Hvis du vil, da. Sånn. Så det er liksom ikke TV heller, da. Uansett, da, velkommen hit. Takk for Wolfgang. Det. Takk for det. Du jo, jeg så i dag, du har lagd 108, du har i hvert fall lastet opp 108 ja. Episoder. Ja, faen, nå er det tatt for mye. Jeg lagde 65 episoder i fjor, tror jeg. 65? Ja. Hvordan har det vært, den reisen? Det var, det jeg tuter jo går, da. Ja. Altså, det er jo ikke, tenker jo ikke så mye over det. Så det bare sånn at noen kommenterer bare her oppe i 100 oppe allerede, så tenker jeg, ja, det jo faktisk ganske mange episoder. Og så er det mange som spør sånn, ja, du må jo lære jævlig mye, for du snakker med mye interessante folk. Og det gjør jeg jo, men jeg husker jo jævlig lite fra hver samtale. Fordi det er liksom, og det venner av meg kan jo huske jo bedre hva jeg har pratet om, hva jeg har sagt, og hva gjestene har sagt, og refererer ting, så jeg bare sånn, har jeg sagt det? Har vi snakket om det? Fordi det blir så høyt volym da. Mm. Og du glemmer liksom de store... samtaleemnene som og ofte de samme gjestene går inn på det samme tematikken, identitetspolitikk eller økonomi eller et eller annet sånt, så er det sånn der, eller film og så er det sånn der, da sklir liksom informasjonen inn i hverandre og så blir det sånn at du gjør deg klar for neste samtale da. Mm. Spesielt hvis jeg har en litt sånn gjev gjest, så liker jeg å forberede meg av sånn 2-3 dager før, begynne å høre på podcaster, begynne å tenke i huet, skrive ned liksom noen smarte spørsmål kanskje her og der, og så begynner liksom den der neste episode-prosessen litt tidlig da. Hvis det er en kompis eller en enkel kjendis eller noe sånt, så kan jeg liksom bare, da kan jeg bare dukke opp liksom helt uforberedt. Det er litt digg da. Så ha noen sånne episoder hvor du bare kan kjøre på, og så vet du. Sånn komiker for eksempel, det er veldig greit da. Ja. De er jo sine egne pratemaskiner på en måte, så det er veldig behagelig med sånne også da. Ja, så har du ganske mye å si om du vet en del om tema fra før eller ikke. Ja, veldig. Om du har liksom en personlig erfaring med tema, eller har satt deg inn i det fra før. Ja, det er veldig få ting jeg kan veldig godt. Ikke sant? Vet ikke, men gjør du mye research når du prøver å gjøre minst mulig research, eller gjør du mest mulig research for å ikke liksom, være helt blank overfor gjesten? Jeg er nok mer på ikke minst mulig, men ganske lite. Mm. Jeg leser litt om gjesten, og hva de bryr seg om, hva de holder på med. Og så gjør jeg som deg, jeg sjekker om det finnes noen andre podcaster fra før, så at det ikke bare blir en repeat av en annen podcast. Mm. Jeg stjeler, ja. For jeg er sånn der, jeg husker jeg hadde Magnus Midtbø, og så tenkte jeg sånn, faen så bra podcast han gjorde med en sånn klatrepodden. Ja. Tenkte jeg, nei, der må jeg låne noen spørsmål, og så må du bare... Forhåpentligvis, nå håper jeg de krediterte de og tagget de i posten da, når jeg publiserte episoden. Men altså, det synes jo, og det synes jeg podcastet skal gjøre, at hvis de hører bra ting andre steder, så må de bare ta spørsmål hvis det er samme type gjest. Absolutt. Og så kreditere og samarbeide og sånn da. Men det er jo ofte sånn at jeg vil få gjesten til å fortelle det samme som jeg hørte de gjøre i den andre podcasten. Det blir man litt skadet av da. Mm. For jeg synes alle andre er så jævla flinke og gode. Så vil jeg at gjesten skal bli like god hos meg, da. Og det er da jeg sitter liksom og tenker så mye på det underveis, da. Men før podcastene, har du noe ritualer du gjør for å komme i humør? Jeg drakk øl i starten. Ja, for å roene nervene litt. Ja, roene. Både at liksom, du var stresset etter småbarnsdag og arbeidsdag, og så var du mye mer nervøs i starten, da. Du var liksom sånn, ville bare roende. Da ble det sånn at jeg tok en pils, og det funket bra. Ja. Så håpet at kanskje gjesten også ville ta en pils, men da lå jeg alltid en pils foran, så jeg ble veldig fort prisen da. Og så pleide jeg en liten periode å gjøre Wim Hof. Det var jo ganske digg. Det gjør jeg egentlig innimellom også, hvis jeg har tid til det. Bare puste bussen, ja, eller? Bare puste biten. Sitten i en stol. Det er ganske ubehagelig egentlig. Du har jo eksperimentert litt med det selv, eller? Gjorde det i dag tidlig. Gjorde det i dag tidlig, ja. Gjorde det konsekvent jævnlig. Nesten hver dag.
Hvor lenge har du gjort det? I hvert fall i et halvt år. Det var det? Ja. Du greier, altså, for jeg faller hele tiden ut av det. Jeg har sånn god, jeg har sånn et bra måned eller to da, og så føler jeg at jeg kommer litt ut av det, og så er det så vanskelig, altså, nå må jeg begynne igjen da, men så er det så mye andre sånne ritualer, jeg har sånn der trening, begynt med pilates, kalddusjing, det er liksom det er sånn der, hvor faen skal du rekke alle de her, men jeg har jo Wim Hof, når jeg trenger det, så bruker jeg det da, men det er jo kanskje et bra minimum sånn sett da. Men det er jo litt tilbake til det vi snakket om i sted, at man... Man blir litt dårligere til å mestre ting nå Fordi man har lyst til å gjøre så mye ja. Og alt er så fett ja. Og så hører du så mye kule podcaster fra USA altså, hvor de bare, nei nå må du gjøre det ja. Begynner å spise broccoli-spirer Og ja. Nå må du gjøre Wim Hof Samtidig må du gjøre alle de tingene før du står opp hver dag og... Ja Det er jo, jeg tror det Man må jo alltid eksperimentere med en ting ja. Jeg tror det er litt kult å ha det på lista, at man kan glede seg til å teste ut og liksom ha noe å prate om, bare nå tester jeg det og så ha et eller annet nytt og moro på gang, og så prøver du det kanskje fortsetter med det, kanskje ikke og så har du noen faste ting som fungerer det tror jeg det er en bra setup da men da får prioritere de faste tingene og så den eksperimenteringsbiten må komme på toppen av det hele da, kanskje for det jeg gjør er å gjøre Wim Hof inn i meditasjon da får du meditere også det? Nei, altså, jeg har faktisk aldri prøvd skal vi si, seriøst å meditere. Nei. Jeg har altså kommet inn, det er liksom tredje nivå Wim Hof, føler jeg, som jeg ikke har gått inn i. Ja. Så det er en litt sånn ukjent, spennende territorie, og jeg er jo enig og liksom, i alle som, og jeg tror på alle som mediterer og skryter og sier at det er noe man bør teste ut, og som er en bra ting, og det er sånn, jeg synes det er akkurat det, men det er den tingen jeg ikke har begynt med, som jeg synes høres mest spennende ut, faktisk. For du vet jo når du holder pusten, i Wim Hof hvordan du på en måte av og til får tømt hodet og slappet av ja, ja. Der har du meditasjonen egentlig ja. Hvor deilig det er i topplokket etter du er ferdig med en Wim Hof du føler deg jo ganske sånn renset jeg føler meg liksom nesten litt ruset ja. Ja, det er litt sånn den halve skårdrupromillen liksom, der, oi, oi, liksom, det blir sånn litt sånn deilig i faen stemning på vei til forspill i gamle dager. Ikke sant? Altså, det liker jeg, men vi må oppfatte den får deg til å slappe av at ting er ikke så stress. Det er ikke så viktig. Det er ikke noe du kan ikke fucke opp her. Det går bra, liksom. Men når du lærer sånne ting, pleier du også å... For det tar jeg meg selv i av og til. Man blir jo inspirert og fascinert. Og så får du lyst til å teste det. Men googler du på en måte også om det er noen negative sider ved det? Så sjekker du... Nei, det må man finne ut selv da. Ikke sant? Nei, så hvis det er noe farlig, hvis man skal liksom, spise eller drikke noe som du aldri har hørt om, fra en sånn smal liten kostholdsbutikk eller noe sånt, da, der har jeg aldri vært da. Men altså, det er ingenting av de testtingene jeg har testet ut som jeg tenker at jeg må google det problemet. Og jeg føler at det er litt sånn filter på det der når du kommer til meditering, Wim Hof, at det... Når ting kommer til meg da, eller til oss kanskje her i Norge av fenomener eller ting å teste ut, så er det liksom, det er allerede community der ute som har drevet med det her i mange år. Og det er sånn der, det er filt som med fasting, vannfasting, tørrfasting. Det er så mange som har drevet med det, at hvis liksom hadde vært noen alvorlige konsekvenser rundt ting, så hadde det liksom blitt spredt seg som ild i tørt gress da. Og det filtret tror jeg gjør at liksom, de villeste eksperimentene blir luka ut, da, sakte men sikkert, fordi det er liksom den informasjonen. Det som når deg er jo liksom kanskje det beste. Ja. Med mindre du møter en helt avantgarde person som bor for seg selv, altså, som tester ut helt ekstreme ting. Sånn. Pimp Lotion, eller han, Thomas Trapphuse, han er jo litt sånn type som ligger et hesthode foran alle andre, eller som ligger veldig langt foran og tester ut ekstreme ting, da. Så for hans del så er jo det filtret kanskje ikke så lett å finne, fordi det er ikke så mye informasjon, så med tørrfasting og sånn, så sleit de å finne, det er jo da, for de som måtte lure på det, det er jo da fasting uten å spise og drikke. Da sleit de å finne liksom tilstrekkelig god informasjon rundt det, for det var ikke så mange som hadde skrevet om det, litteraturen her er ikke så god da, og da er det jo liksom, fant en sånn russisk bok om det som var liksom litt shady og sånt, så da må du jo, da er det jo lurt å alliere seg med litt sånn folk som kan ja, kan litt om kroppen og sånt også da, før du, men sånne ting som
som jeg tester ut og sånn, sånn med kroppen og trening og sånt, det liksom, det ganske safe. Jeg tror det har gått gjennom så mange filter at det, så det, jeg bekymrer meg veldig lite over det da. Sånn som jeg bare spiser masse, så spiser 7 biffer i uka. Det ser, ikke noe fare med det liksom. Ja, er du på biffen? Ja, jeg er på biffen. Spiste ja. Biff i går, det var jævla god også. Hver dag? Nei, nei, ikke gæren. Det blir jo... Nei, jeg spiser ikke biff hver dag. Det... Jeg kunne egentlig gjort det, men det, vet ikke, det blir jo, skal jo familiemiddager og sånt. Så bare sette seg ned og spise biff alene, det er jo både litt trist, og så er jeg jo glad i variasjon da. Ja, ikke sant. Og så vil jeg jo spise med døtteren min og familien og sånt, og da er det jo å få i den fisken da. Mm. Så vi har jo ikke noe problem med det, men det er jo å spise fiskemiddag sammen. Det er sånn der, når jenten min spiser fisk, så da føler jeg meg litt lykkelig. Det er sånn der, sånn, faen, dette her er bra altså. Her spiser jenter fisk, og det er ikke noe klaging, og det er sånn, her har jeg vært god far. Krysser jeg det i boksen da. Så det er, nei, det, spising er jo interessant, men jeg synes det er mest interessant å høre på folk som lever ekstremt rundt mat, enn å være så ekstremt på det selv. Jeg er bare sånn der, jeg ser du har jo hatt litt episoder rundt med karbohydrater og sånt, og, så jeg er mest opptatt av den biten der, å ikke få i meg for mye kostfiber, for da blir du sittende og driter hele dagen, som Tor Gotha sier. Og så er jeg mest opptatt av å få i meg så mye fett, mye proteiner og ikke så mye karbohydrater. Altså det jeg synes er vanskelig, det er noen ting som er obvious med mat. Det er ikke spis prosessert mat, ikke sant? Ja. Det er skjønt. Ja. Det er ikke så vanskelig. Men så kan du møte en vegan som er jævlig smart, og som klarer liksom å fortelle deg at det er dritsomt å være vegan. Eller du kan se en dokumentar. Ja. Og uka etterpå så møter du en keto-konge, ikke sant? Ja, ja. Som forteller deg hvor sykt bra det er å være keto. Mm. Jeg klarer aldri å lande på noen av de greiene der, og heller, som du sier da, jeg klarer ikke å bestemme meg for å være 100% enten eller, men ha noe imellom. Ja. Det er fort gjort å bli forelsket i sånne gurer og talspersoner, da, fordi de har ofte sånn sinnssyke aura, disse personene her. At de kan få deg inn liksom, i de villeste ting. Og det er, liksom, det er ikke rart at de drar med seg mye folk sånne, de beste guru når liksom, talspersonen får enten kjøtt eller altså, grønt bevegelser da, så er det de får jo med seg folk på de sykeste ting. Ja. Bare se på Wim Hof-bevegelsen nå, så det er jo fort å bli forelsket hele universet der og begynne å sveve rundt i rommet sammen med Wim Hof liksom, og så er det hele livet. Men det er sånn, det er sånn der, man må gå tilbake til bare sånn, hva er det som gjør for helsa til å funke, og hva er det man tenker både sånn der, litt sånn, hva er det mennesker har gjort som får historier som vi som det som har vanskelig for å tro kan være noe feil med, for eksempel spise storfe, vilt kjøtt, sånne ting, det sliter jeg litt med å se liksom, hvorfor det skal være så farlig da, og det her med mettafett og den type ting også, og at det, som jeg har faktisk laget en episode nå med han professor Birger Svius, hvor vi går gjennom hele det her med hva er fett da. Og det er superinteressant, og det blir jo nesten sånn en endeløs confirmation bias for min del da, hvor liksom det der karbohydratene blir den store synderen, kanskje endelig da, eller hvor... Ikke sant? At det kanskje snur på et eller annet tidspunkt, ikke det at det er sånn, jeg elsker jo karbohydrater, bakst og brød og altså det beste jeg vet er jo nybakt brød. Det er så godt. Med brunost og håmelk. Ja, det er. Jeg drikker jo håmelk fra kartongen igjen, det er jo... Sluk. Litt beist der, men det er... Men det er, altså det er ikke noe mål å se, men det er den der spise masse biff, det synes jeg bare det er den beste fastfooden jeg kan tenke meg. Etter en god treningsdag eller et eller annet sånt, så det er sånn der, ok, hvis jeg har bare døtt deg i meg, liksom vært lat og tatt en frokost, sånn kornmiks med melk og kanskje noen rosiner oppi og fått mye, mye søtt da, kanskje noen bakst og brødskift, så er det sånn, ok, men runde av dagen med en biff da, da har jeg balansert hele greia, føler jeg da. Så det er, men så har jeg jo tenkt på, liksom, skal jeg gå og prøve ut sånn her en måned med å være vegetarianer, en måned bare kjøtt, men det er sånn, og det kan bli sånn bra YouTube-content, og liksom, da blir det plutselig veldig sånn konseptuelt rundt, skal jeg utsette meg dette for å liksom selge meg, og så lage video på det, og så er det sånn, det er litt sånn, det krever ganske mye da. Jeg har hørt med folk som at en planlegging, ja, du har gjort det? Ja, ja. En måned vegetarianer i januar. Du gjorde det? Og en måned veganer i februar. Ja. Hva heter det noe spesielt? For jeg har hørt veldig mange har gjort den der en måned med hver. Jeg vet ikke, men jeg tenkte det var greit å liksom trappe opp litt forsiktig. Ja.
Altså, du var vegetarianer først og så veganer? Ja. Ja. Men fordi, er det, det er kanskje ikke så drøy overgang, eller er det? Jo, det er litt, er det, er det? Det er litt drøy overgang. Og så er det veldig mange ting det, altså for det første er det veldig lett å glemme. Altså det er veldig mange sånne små ting du går og handler i butikken som du kanskje glemmer. Bare sånn, nei faen, det var ikke. Du kjøper deg en yoghurt et eller annet sted, eller et eller annet sånt fordi du har dårlig tid eller, ja. Det kan nok, for det er ikke veganer med, nei. Hva blir det, vennlig? Nei, det er det ikke, nei. Men det har kommet med sånn kokosyoghurter og sånne ting. Men det er, det er veldig mange sånne små ting som er lett å glemme. Og de hardcore veganerne, de finner liksom dyr i nesten alle produkter, ikke sant? Ja. Men hva synes du om sånn der veganermat som emulerer kjøttmat? Det spiste jeg ikke. Nei, jeg, liker, altså vi, jeg skjønner ikke det helt. Altså, hvorfor, liksom, man vil være veganer, liksom, så er det sånn. Vi har hørt noen argumenter for at liksom, det er ikke det at man ikke vil spise kjøtt, men at det er det etisk og så videre og sånt, at man gjerne vil ha følelsen av en burger og en pølse, selv om man ikke har lyst på å drepe dyret. Man savner det, vet du. Ja, det, altså, ja, det må være det, ja. Man savner det. Man savner ideen av en hamburger. Det er sånn der, jeg tenker, det er jo det siste. Hvis, hvis jeg skulle vært veganer, så ville jeg jo ikke, ja, jeg vet ikke, det er vanskelig å sette seg inn i da, med bare stille spørsmålene på hvorfor man skal emulere kjøttmat. Jeg tror det er det dype, dype savnet, ja. Som kommer tilbake etter et, en stund. Mm. Jeg har jo en veganervenninne, og hun bare, du må smake på den veganerosen her. Til en, når vi var på en liten gjeng samlet, og vi smakte og bare, ja, det er helt jævlig. Det her var, hæ? Og vi bare skjønte at det er så lenge siden du har smakt ost. Mm. Det er derfor. Ja. Du tror det her er diggost, og ja. Det er greit, liksom, det er fint det, men det er sånn svakhetstegn med sånne bevegelser, at hvis, hvis du er veganer og skal pushe på, smak på den osten her, smak på det kjøttet her, det smaker nesten sånn, merker du forskjell, det er sånn der. Men hvorfor er du så keen på å preache det her? Altså hvis du hadde gått annerledes, det er ikke sånn. Jeg tror karnivorfolk er mye mindre sånn der at de skal presse på deg, smak på den kjøttbiten her, eller den innvollen her, eller liksom på det sånn, eller smak på det tarmgryta mi her. Altså det er sånn, de er mye mindre pushy på den. Og jeg, det tror jeg er forskjell. Det er sånn der, jeg mistenker at det er mye mer, er mye mer sånn symbol og politikk, og at det handler mye om å gjøre riktige ting og være på den vegetarianer-veganer-siden, mens karnivor er et mye mer egoistisk prosjekt, synes jeg. Sånn der, du, bare, du vil se hva som skjer med kroppen. Altså, det er mitt inntrykk av de, som, de to ekstremene, da. At karnivor-folk er mye mer sånn, jeg vil bare se hva det her gjør med kroppen, jeg driter hva folk syns, og det, jeg bare tester ut for min egen del, da, og jeg driver ikke å preache på det. Nei, det er ganske, i tillegg så er det ikke så, det handler jo ikke så veldig mye om dyrevelferd og miljøet når du går karnivor veien. Jeg hadde jo Jorunn Haugen besøk her for noen dager siden, og hun gikk jo undercover i grise- og kyllingindustrien i 5 år og ga ut dokumentar. Stemmer det. Og det er jo de tingene hun sier, det frister ikke å spise kjøtt hver dag etter å ha snakket med hun. Vi, hva var det hun sa? Vi dreper 76 millioner kyllinger i året i Norge. Ja. Det er ganske heftig. Jeg er ganske ferdig med industrielt svin og kylling. Ikke sant? Altså jeg, og det, det er sånn, ikke fra, og ikke mennes fra den, fra det ene holdet, og det, altså det er jo, og, det, og de avdekningene der har egentlig ikke tatt så, liksom, gjort så inntrykk, eller det har gjort inntrykk selvfølgelig, men det har ikke liksom påvirket meg i samme grad som å snakke med for eksempel han som driver med regenerativt landbruk, som jeg hadde nylig, og det er sånn, man tenker over forskjellen på virkelige beitedyr som lever fritt og spiser gress og kvister og altså, sauer, storfe, driter vilt. Driter og pisser hvor de vil og koser seg. Lever mer eller mindre ganske normale dyreliv, da, skal vi si, innenfor, innenfor visse grenser. Så er det sånn, det industrielle grisen og kyllingene, og han mente jo at det er jo ikke kjøtt. Hvis dyret spiser sånne ettårige vekster, nei, så er det sånn sånn soya, man synes, så er det ikke kjøtt. Det er jo sånn, litt sånn provoserende å si da, men det er jo, jeg får sett på spissen, og det er sånn der, det, jeg vil ikke ha den type kjøtt, og så er det jo ekstremt magert i tillegg, som er sånn, hvorfor skal vi spise så jævlig magert kjøtt? Er det så jævla viktig? Jeg har jo lyst på fettet. Jeg vil ha fettet fra entrekotten, eller. Og så betaler vi i tillegg skattepenger for å holde prisen nede. Ja, gjør vi det, på svin og kylling. Ja, det der vet jeg vel litt om. Nei, så det, det lærte hun meg da.
ja. At en del av våre skattepenger går til bøndene for å holde prisene mm. kylling og svin lavt. Yes. Det er klart, det som koster lite er jo ofte det folk kjøper. Mm. Det sier jo seg selv om vi dreper 76 millioner kyllinger. Mm. Og så er det et eller annet med, som du sier, ikke sant, følelsen rundt deg en ting. Mm. Det blir så mye slakta, og de har det helt jævlig og blir torturert og hele den pakka der. Og den andre tingen er rett og slett smak. Mm. Hvordan er det egentlig smaker når du... En sånn prior kyllingfilet smaker ikke mye. Nei, jeg skulle gjerne tatt blindtest på... Altså en kylling som... Eller en høne som hadde levd... Altså høne, altså kjærkre som hadde levd i sitt naturlige element da. Og mm. mot en sånn industriell... vanninjisert kjøttstykke. Ikke sant? Og det med, sånn, med svin også, det er veldig praktisk kjøtt til mange ting og sånt, men det er jo... Det er ikke, altså, hvis du setter liksom en indre filet av svin, eller, så smaker det jo jævla lite. Det er liksom nesten sånn fyllkjøtt. Det er fyll. det er jo litt som kjøtt deg også. Det er bare noe du må fylle på i tillegg. Ja, det er som næring. Og det er ikke noe... Så du må jo krydre en sånn svinepølse, sånn indre filet eller ytre filet, med helvete mye krydder for at du skal få noe smak ut av det hele tatt. Da. Mm. Så det er sånn, det er sånn ekstremt turn-off. Men dama er jo fortsatt sånn der... Som med kylling og sånt, så er det sånn, hun er sånn på svin, hun har alltid syntes det er kjedelig. Og jeg tenker sånn, nei, men svin er bra, det kan jeg putte i ditt og datt. Og bacon er som unntaket, at bacon er, det er jo en egen klasse omtrent, som frokostfunksjon med egg og sånt. Men svin har jo alltid vært sånn, nå er det ikke noe case, ingen har lyst til å kjøpe noe av det. Men hun er fortsatt på kylling da, og det er liksom, hun har lyst til å ha kylling etter å ha trent, liksom, hun har lyst til å ha det i de her liksom, salatene sine og sånt. Og det er jo veldig sånn, en lett mage, praktisk. Og for så vidt også veldig smakende sånn, hvis du blander med ting og, så jeg skjønner at du har lyst til å ha det. Men jeg er sånn der, hvis vi skal begynne å kjøpe fjærkre, så vil jeg at vi skal gjøre det gjennom kanskje noen rekoringen eller et eller annet. Ja. Vi har ikke kommet så langt og gjort det ennå. Men jeg tenker, da vil jeg liksom se, er det et stort gap der når det kommer til smak og, med fjærkre da, som kanskje har levd liksom i sitt rette element og, altså, etter jeg hadde snakket med hun, så jeg har snakket med mye keto-folk som også har vært på podcasten her. Og da fikk jeg litt inntrykk av at det de gjør er jo en veldig luksus ting da. Å gå rundt og si at man skal spise masse kjøtt og fett og, ja. Og samtidig på jorda burde vi faktisk spise litt mindre kjøtt. Stemmer det overens med han du hadde på besøk? Regenerativt landbruk? Nei. Sa han på en måte noe om at nei, der er det jo litt av ideen å få beitedyrene tilbake igjen for å lage jorda bedre, ja. For å gjøre jorda mer, mer fruktbar, og bare det å få mer jord på jorda gjør jo at du kan binde mer vann, og da kan du også binde mer karbon i bakken og så videre, så det er jo et stort altså, klimaspørsmål om vi egentlig ser på feil ting når vi skal liksom snakke om det her CO2, og dette her kan jeg for lite om annet enn at gjestene mine har gitt meg liksom noen leksjoner, men det er jo vi fokuserer veldig mye på CO2 liksom, som gassproblemet med global oppvarming, men kanskje veldig så mye å hente på det her med binding, altså med vann da, vanndamp, hvor mye påvirker det klima, og hvis vi kan få bedre jord som binder mer vann og karbon i bakken, så vil jo det også kunne hjelpe på i det løpet der da, og det kan man kanskje veldig så effektivt, og det med beitedyr da er jo nøkkelen til å få avørkenfisert da landskap, det er jo, men det er også sånn, de har jo eksperimentert med beitedyr og mislykkes med det, og de skjønte ikke hvorfor de gjorde det før de skjønte at beitedyr uten rovdyr rundt seg, de beveger seg et veldig sånn slappt mønster, de spiser bare på favorittstedene sine, og det er litt sånn som mennesker uten stressfaktorer, så gjør vi bare det late. Vi blir veldig late da, feit og bare koser oss med de gode tingene. Vi har liksom ingen ting å bekymre oss for. Og når beitedyrene ikke har noe å bekymre oss for, så spiser de bare på de beste stedene med den beste maten. Men hvis det er rovdyr da, så viser det at beitedyrene blir veldig travle. De spiser intenst et sted, og så reiser de videre og spiser intenst et sted, og da spiser de ting ned, bæsler og tisser der, og lar det gå tilstrekkelig med tid, sånn at vegetasjonen får tid til å komme seg opp igjen da. Og så har det vel noe å si med at de også
tråkker i jorda, var det ikke det også? Jo, det er jo så, ja, det er mange sånne faktorer som gjør at det er bra for jorda. Ja. Spesielt det med bæsjing og tissing, og at de... Så nøkkelen er at det må være veldig intens stress for naturen på et visst område, sånn at de beiter veldig hardt et sted, og så går de videre. Ja. Fordi rovdyrene rundt de krever at de holder seg i en flokk som beveger seg kjapt rundt. Da. Så det er jo en, det er jo en kjempestor greie, og jeg synes det er jævlig interessant det der med å høre det perspektivet som veldig få snakker om. Da. Så du den Netflix-dokumentaren, eller? Som handler om... Tror den heter Earth, eller jord, eller et eller annet sånt? Nei, det tror jeg ikke jeg har sett. Den handler om akkurat det. Det er så sykt når vi blar gjennom Netflix, og så blar vi og blar vi og blar vi og blar vi, og altså, vi finner ingenting å se på. Og så er det sånn, så det er jo nå bare sånn, men det er jo Netflix-dokumentaren, så var det sånn, ja, det er den vi burde sett på i går, når vi satt og bladde gjennom Netflix i tre kvarter, og var ferdig med vinflaska før vi satt på noe. Så er det sånn, når du sitter i Viaplay, eller Netflix, eller hva faen det er, altså, sånn sitter du og browser, og så... Finner du ikke det du, alle de tipsene du har fått og sånt, de drukner jo i den dritten som er inne på Netflix der. Det er helt forferdelig. Ja. Og så hopper du over til HBO, og så blir det litt samme der, og så er du sånn, åh. Jeg har jo heldigvis det på HBO, jeg har noen hull i CV-en, og det er jo Sopranos nå. Så vi har ikke sett Sopranos enda, så vi er jo i sesong 3 eller 4, så vi har alltid en top-notch kvalitetsserie å falle tilbake på når vi ikke har noe annet å se på da. Så det er jo digg når du ser liksom Netflix spyr ut så inn i helvets mye drit. Og topplistene er liksom bare de her... De satser jo veldig hardt mot tenårings-20-årings-ting og sånt, og det, jeg hadde sikkert sett på noe det, hvis jeg var 21 selv sikkert. Men ja, den dokumentaren har jeg ikke sett, og det er jo sånn der, det er den man prøver å ha lyst til å falle over når man browser. Mm. Det er kanskje ikke sånn den første ting man trykker på heller, når man leter gjennom det da. Du må kanskje du må gå aktivt inn. Nå er jeg logget inn på damas Netflix her i stua. Og jeg går jo alltid rundt og liker litt sånne ting som jeg liker. Ja. Litt, så nå kommer det opp litt sånn for å påvirke algoritmen, sci-fi filmer og litt sånn dokumentarer sånn mellom hennes type ting. Men det er et eller annet med dokumentarer som altså er der kan være veldig turn-off, fordi det er akkurat som dokumentarer har blitt litt sånn industrialisert. Veldig. Det er sånn format, og det er, liksom, det er plutselig film, sånn pompøs musikk inni der, og det er skuespillere. Spesielt du sånn der forhistoriske sånn viking, og nå så jeg på sånn dokumentar om samuraienes historie, litt eller noe sånt. Så første episode der, det er helt ny igjen på Netflix, tror jeg. Og det var sånn, ja, det her må jeg si, det virker jo veldig spennende. Men så er det liksom fortalt på en sånn overdramatisk måte med masse musikk, skuespillere, og så går det liksom ikke i dybden, og det er så rart liksom, når du har hørt en podcast med, hos Joe Rogan da, om en eller annen som snakker bare toucher innom samurai i tre kvarter, så er det bare så uendelig mye mer givende å høre på enn å se et skript av samurai dokumentar som føles så formatert da. Jeg tror det er liksom når et selskap eller en kanal lager en dokumentar, så blir det mye mindre personlig drevet da. Det liksom, hvis det er en regissør eller en skaper som vil ha svar på noe, kommer det dypt, så graver de på en måte litt sånn som du og jeg vil gjort av personlig interesse, men så blir det bare sånn, vi skal dekke hele historien, dette er de viktige personene, og så bare kjører vi overfladisk over liksom det viktigste, for dette er det folk trenger å vite om samuraiene. Så er det som eksempel sånn, sverdet er kjent for å være et av liksom, tidenes beste sverd i sin tid, og var sånn, ble laget sånn og sånn, og hadde en bue som skulle være veldig bra for å hogge fra hesten. Og så går de bare videre, bare sånn, men hvorfor var det så bra liksom, med den buen på det sverdet? Hvordan lagde de, og hvordan, liksom, hvordan kunne de vite hva som var det beste sverdet? Og, kan ikke bare bruke en halvtime på sverdet da? Jeg synes bare sånn, de går jo ikke i detalj igjen. Og det gjør podcasten så lenge du har en som styrer samtalen. Det er derfor podcasten er så bra. Ja, jeg synes det er mye mer interessant, fordi det blir mye mer som en leksjon da, bare at du er en til en forhold, mens dokumentaren har det der underholdningsspøkelse som ligger og jager i bakgrunnen hele tiden, at det må liksom være underholdning, det må selge mye, ja. Og så er det jo en fight for din tid hele tiden. Ja, så er det mange kokker sikkert, mange som mener ting, ja, sånne der executive producere, folk som finansierer prosjekter, regissører, manusforfattere, sjefer oppover i Netflix, ikke sant? Det kommer noen Netflix-sjefer inn, tenker jeg, og forteller hvordan det skal være. Ja, her antyder vi at liksom,
den rasen der er kanskje litt sånn mindre intelligent enn den, det må vi ta bort, det passer ikke inn nå. Så la det bli forelsket også. Ja. Nei, det, men det er noen dokumentarer som er jævlig bra også, den der Icarus kommer jeg bare på i farta nå, liksom den. Der er det jo en fyr som, ja, som bare sånn tines vendepunkt, og det er, sånn, det er jo heldig at det, men det er et eller annet, det var jo interessant opp til da også, at det er personlig drevne dokumentarer som kan minne litt om podcast, og som blir mye mer som personlig prosjekt, har en helt annen fil på seg. Og den mullvarpen, så du? Ja, hva er det? Hvilken er det igjen? Det er med han danske duden som den går sånn aldri over, men, undercover ja, i Nordkorea, ja. Så den er helt vild. For du følger han så personlig. Du følger han reiser rundt og, og det blir en, det er ikke noe sånn svære scener og ting som tar helt av. Det er dritspennende, fordi han møter jo toppleder i Korea, og det blir helt, sånn, helt sykt til slutt hvordan han liksom nesten holder på å break it down, og han er vanlig kokk fra Danmark som mistet jobben, ikke sant? Ja, ja. Ja, det er et godt eksempel jo, egentlig. Det er, men det, så det er et eller annet når du får den industri-feelingen på ting, så er det en liten turn-off i det, da blir det nærmere underholdning enn opplysning, da. Ja. Og det kan være, det kan godt være at det er det beste å lage også, at det treffer flere, jeg vet ikke. Altså, man tar jo alltid utgangspunkt i at vi, jeg er i en alder nå, nå er jeg kunnskapshungrig, det var ikke da jeg var 23, da kunne jeg liksom, kunne være null interessert i å lære noen ting. Det var bare å forbruke og ha det gøy og spille og bruke penger. Tror du ikke de bruker en algoritme for å, som liksom, jeg vet ikke, i en dokumentar på Netflix, så må det gå i sånn bølger, altså nå må vi snakke om det, men så må det komme noe sykt. Så kan vi snakke litt til, og så må det komme noe sykt. Det er retention, har sikkert masse å si på Netflix, det at de ser hvem som skaper hva av dokumentarer og innhold som holder på seerne da. Ja. Og det kan godt bare, altså, da kan det godt være en sånn linær fast food greie, at det bare sånn, de holder en, det er stramt resursert, at du faller aldri av, men du blir aldri overinvestert i det hele på en måte, men du bare ser episode, kjører en cliffhanger i dokumentarer, mens en sterk podcast-samtale, en sterk dokumentar har jo liksom, akkurat som en naturlig samtale, har jo noen ordentlige dødpunkter, så det er sånn der, ok, dette her var litt kjedelig. Ja. Og så er det bare sånn, oi, jeg kom tilfeldigvis inn på det temaet der, som var veldig spennende, og det er sånn, en samtale skal jo være litt sånn bunner og topper da. Det er ikke helt liksom, kan ikke holde deg oppe i toppnivå nesten hele tiden, det er jo veldig sjeldent man gjør det. Det er jo, det er liksom dynamikken i alt vi gjør, at alt må liksom være litt bra og litt dårlig da. Innenfor det samme vi snakker om nå, så har jeg også sett, det har jo blitt mange populære YouTubere de siste årene, ikke sant? Ja, ja. Og mange av de kjører jo den stil, Netflix-stilen, hvor alt er helt, ja, de hopper fra helikopter, og liksom, det er non-stop med hvor syke ting de gjør. Ja. Men så har du noen andre typer folk. For eksempel, jeg sjekket liksom norske YouTubere som er, hvilke norske folk har mest subscribers, og da kom det opp en dude som heter Harald Balder. Ja, han har hørt om. Ja. Du har hørt om, jeg har vært inne, om han. Hvor mange følger han igjen? 1,6 millioner, tror jeg. Er det han vikingefyr? Det er han som bare tusler rundt i utlandet. Er det det? Og filmer seg selv. Ja, jeg tror jeg var inne med han også. Ja, for da tenkte jeg på han andre, han viking, han som lever litt som en viking, men det er en annen fyr, da. Ja, det er en annen. Ja. Han her, han har bare i sikkert 10-15 år bare tatt med et kamera, og så bare, nå er det sånn, 1 hour in daily. Yes. Og så tusler han rundt. Er det real time å klippe han i da? Han klipper veldig lite. Og det er sykt ekte. Ja, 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 ja. Det er bare de der ekte, ekstremt sånn ekte hendelsene som skjer når han reiser. Ja, ja, ja. Så er det sånn der drinking beer in Bangkok. Så sitter han og drikker øl liksom, og prater om livet og møter selvfølgelig interessante folk. Og kommer jo av og til inn i dype samtaler og... Jævlig. Det er en helt annen type underholdning enn den der fast-paced, full-power... Ja, det, altså, det er jo, det er sikkert vanskeligere, eller jeg tror kanskje like vanskelig å treffe på langformat, sånn som det der at du er først ute med noe som på en måte ingen har tenkt på, og så er det et verdensmesterskap på den andre siden, som er mye mer kompetitivt, for der er det, ja,
vem kan lage den feteste videoen, vem kan lage den raskeste, vem är det mest extreme, vem är liksom och så lage det med grafik och ett sån ordentlig underhållningspakke då. Mm. Som ju kräver stram regi, mens det andra kräver mer att du bara tänker utanför boxen då. Så det är plats till alla där, men jag tror det är mycket mer kompetitivt i den komprimerade delen av både podcaster. Du ser bara de podcasten så var det en halvtimme 40 minuter, det är många många fler av de. Ja. Som är stramt regisserat och det är inte till och med de som inte är stramt regisserat som var i 30 40 minuter. Det har jag en regel för mig själv, de hör jag inte på. Jag hör inte på podcaster som var en halvtimme. Nej. Det skönjer jag inte vad jag ska få ut av. Nej. Då ska det vara så jävligt on point eller något som är helt extraordinärt att det är sån typ spetalen. Då ska det vara spetalen snackar en halvtimme. Boom boom boom. Den hör jag på. Ja. Men jag hör alltså det är liksom, så här sån så må det være litt lengde på der, så skjønner jeg liksom ikke hva de har fått ut av den samtalen her. Da. Ja, det eneste korte podcasten jeg pleier å høre på en som heter Mindset Mentor. Ja. Han gir deg alltid en kvarter boost. Ja. Bare nå skal vi snakke om motivasjon. Ja. Et kvarter. Ja. Og så går du ut herfra og bare, wow, ja, det var veldig bra. Nå lærte jeg mye om motivasjon. Ikke sant? Og så fikk jeg det jeg trengte. Mm. Og så fikk jeg 2-3 tips. Mm. Og sånne kan være bra, ja. Men da må de, som du sier, være on point da. Mm. Ja, det blir sånn at hvis du finner noen som har et konsept av å lage korte ting som treffer, så er jo det, men det jeg tipper det ganske krevende å lage de. Jeg synes jo det ganske lite krevende å ha et format hvor gjestene, det jo liksom det rare med det her da, at man inviterer jo bare, det jo litt sånn, man inviterer jo bare interessante folk og lar de skape innholdet. Ja, deilig. Det er sånn man gjør litt sånn basic research, men sånn man og så gjør man kanskje litt etterarbeid på det eller mye hvis man vil dra mye ut av det, men det er jo liksom litt rart at man legger nesten hele altså innholdsbiten står jo og hviler på gjesten. Mm. Man har inne. Men det jeg også lærte da om det å forberede seg mye versus lite, ja. Eller noe imellom, det er at hvis man er veldig forberedt, så kan det være at man glemmer å stille litt av de dumme spørsmålene. Ja, ikke sant? Klart. Helt klart. De som er sånn, hvis du har en bitcoin-person på besøk, da, så glemmer du kanskje å spørre hva er bitcoin? Ja. Men så er det jo masse folk der ute som lurer på det. Mm. Og hvis du har satt deg for dypt inne da, så går du kanskje rett på det avanserte nivået, ikke sant? Ja. Og glemmer litt og spørre de der enklere, men interessante spørsmålene. Mm. Ja, det ene er at hvis du overresearcher ting, så tenker jeg ofte at da vet jeg for mye om det i forhold til lytteren, og så hopper jeg over en del sånne basic spørsmål, fordi jeg vet det selv. Så hopper jeg rett på liksom noe som er kanskje for avansert da, så faller folk av, og så er det jo det. Ja, hva var du sa før det igjen? At med stille det basic nå, jeg glemte hva jeg skulle si. Basic versus avansert spørsmål da. Og det at det jeg har lært, og det lærte jeg veldig tidlig i podcasten, da kom en kompis av meg som er 55. Og så sa han, Henning, jeg liker podcasten din, men du snakket om noen sånne der fasting-greier i går. Ja. Og du forventet liksom at jeg som lytter visste alt om hva fasting var da. Jeg vet ingenting om fasting, Henning. Nei. Men det er vanskelig å vite hvilket sted man skal legge seg på. Ikke sant? Hvis jeg har en jævlig skarp gjest som er en av de beste på feltet, så føler jeg ofte sånn, det er nesten, da føler jeg nesten uhøflig. Og bare sånn, hvis du er den beste i området på det du driver med, så har ikke jeg lyst til å gå rett på. Der synes jeg det er litt vanskelig å vite om jeg skal stille basic-spørsmål eller ikke. Mm. Fordi de er der for å gå dypt inn i materie på noe som er noe de kan veldig godt. Og hvis jeg skulle hatt en ABC innenfor podcasting for eksempel, så ville jeg jo bare, det kunne jeg hatt mange gjester til å snakke om. Mm. Men hvis man skulle liksom gått inn i liksom det som er det øverste nivået, for eksempel YouTubingen, så synes jeg da, da er det frekt å spørre bare, hva er YouTube? Ja, det er enig. Så det er en vanskelig avveining det der da, så det er sånn der, jeg ser han gjesten litt sånn der, hvis du skulle for eksempel få inn
Tangen eller Spetalen eller en sånn helt topp da, så sånn, hva finans? Eller bare sånn, hva ja, du kunne sikkert fått et bra svar ut av det faktisk, men det sånn... Ja, fordi av og til ja. Så får du da de sykt gode spørsmålene. Ja, altså, det er liksom ikke noe fasit på det, men ja, liksom spørre nidrettsutøver om historie til sporten de driver i, eller... Ja, det er mye som basic spørsmål, så det sånn der man du må bare se an om det er liksom lurt å starte med det, og du skal gå liksom litt tjukkere inn i materien og satse på at de mest interesserte følger uansett da. Ikke sant? Og så må man som lytter av og til sette seg ned og google selv da. Det er det jeg tenker også. Så det er en mellomting. Man kan også liksom, oi, der plukket jeg opp noen ord som jeg, det må jeg sjekke. Ja. Det er jo sånn, kanskje mest sånn kommer til ting som handler i kroppen, når det begynner å komme sånn uttrykk der. Der tror jeg ofte jeg blir hektet fortest av i samtaler. Mhm. Sånn som Joe Rogan, når han har sånne der kostholdsfolk og folk som kan om sånn Patrick Ronda, de begynner å snakke om det på engelske tillegg, så da blir det sånn det er så mange ord og uttrykk som du bare ikke har et sjans å følge med på. Mm. Så da må du google litt underveis, da, men det så er det jo veldig få ting, man kommer veldig fort inn i samtaler selv med liksom, hvor det er litt så mye uttrykk og sånt da. Det eneste sånn der det var veldig sånn, husker jeg grua meg til de første sånn, jeg hadde politiske gjester. Og det var sånn der, det var en sånn relieving moment, husker jeg, sånn, jeg hadde første politiske gjesten min inne, så var det sånn, er jeg i stand til å være en voksen samtale om politikk? For det var sånn, det var jeg, for det, jeg hadde veldig lyst til å ha mer og mer politikk liksom inn i, ja. Som gjester og sånt, men det er sånn, er jeg kapabel til å snakke om politikk? Altså, uten å virke liksom helt gå på the basics bare. Så bare kunne diskutere litt med gjesten og liksom bare endelig å komme igjennom en av de første episodene der helt i starten av serien, så tenkte jeg sånn, faen det var deilig ass, ja. Jeg greide faktisk å holde en samtale om politikk, ikke sant? Med liksom en sånn en politiker litt oppe i systemet da. Så det er sånn, det er sånn, det, der stresset jeg mye liksom bare som ikke fremstå som idiot da, for gjesten, husker du det? Og da gjelder det bare å få gjesten til å prate. Det er jo trikset, at det er sånn der, gjør gjesten god. Fortell mer. Ja, og gjør gjesten god, så blir podcasten bra. Mm. Det er sånn største, det er største oppdagelse med podcasting, jeg tror, sånn gjestepodcasting. Men du tar ikke noe sånn politisk standpunkt, eller er du liksom, hvor er du? Er du åpen? Er du lukka? Er du... Jeg prøver, ja. Jeg prøver egentlig å gjøre gjesten god, da. Ja. Og så prøver jeg å, for å holde, for at det ikke blir intervjuet, så prøver jeg altså å komme inn med egne erfaringer og lette synspunkter, inntrykk, hva jeg måtte ha en følelse av. Stemmer det sånn at jeg ser mye av dette? Er det noe som er riktig, eller er det bare meg? Eller er det litt sånn, prøv å holde samtalen gående sånn sett, enn å bare fylle på med spørsmål. Mm. For da får du ofte, når det blir mye spørsmål, så får du ofte svar som ender med et punktum, og så setter de tilbake til deg. Ikke sant? I stedet for at det blir en sånn samtale som bare flyter frem og tilbake, og man kan diskutere. Da merker du at man kikker mye mindre ned i notaten, eller man stresser mindre på hvor det skal ta samtalen videre. Så jo mer samtale jeg greier å få det til å bli, jo mer mindre stresser jeg med at liksom, hva skal jeg si hvis den gjesten slutter å snakke da. Så når jeg snakket med Elden, så var det veldig sånn, da ble det intervju, fordi han svarer så utrolig sånn med punktum, og det er vanskelig å få til den der dynamiske samtalen, og første gang man møtes og man har lyst til å gjøre han bra, men da blir det veldig spørsmålspreget da, og det er vanskelig å få, og når du ikke får den der samtaledynamikken, så blir det veldig sånn, da stiller du et spørsmål, så får du svar, og så er ordet tilbake på deg, og så er det sånn, ja, og så, hva tenker du om? da blir det fort radiointervju, da, og det er mye mer krevende. Jeg hadde en filosof her, ja, på podcasten, tenkte jeg, filosof. De kan prate. Jeg trenger ikke å si noen ting. Jeg kan bare liksom starte, og så er det bare å legge seg tilbake i stolen, liksom, og så funker det. Ja. Det var stikk motsatt. Ja, ikke sant? Akkurat som du snakker om. Jeg spurte om noe, og jeg prøvde sånn, ok, nå skal jeg gå skikkelig deep her, liksom. Hva tenker du om bevissthet og sjela? Og da var det sånn, bevissthet består av 5 deler. Så nevnte han de 5, og jeg bare, ok, hvem av de tror du er? Og så sa han det, og så, hvem er du?
Og jeg bare nummer tre. Ja, men man vet aldri hva slags og så er det spesielt noen spør ingenting tilbake igjen, og det er så helt streite. Og noen plutselig bare kan overraske med å stille spørsmål tilbake til deg som uforberedt. Men det er jo, jeg liker det litt sånn at da blir du jo en litt annen flyt på det. Det gjør det. Men du vet jo aldri hva du får. Det er det jeg liker, å få gjester tilbake. Ja, ja. Det synes jeg er jævlig deilig, for da har man forbi, da har man icebreaker, og man har, kan gå liksom løs på et eller annet. Ikke sant? Og så vet du om de er en sånn talker eller talker stopper, eller hva vi skal kalle det for noe da. Stop talker, som plutselig bare avslutter og setter tilbake til deg. Men hvorfor, hvorfor og hvordan startet du podcasten da? Det var jo bare å bli smartere. Det var jo bare å bli smartere. Ja. Sikkert, jeg tipper det er nøyaktig samme inngang som det er nøyaktig nå. Det var jo veldig, veldig førende da. Men jeg tipper det er mye samme utgangspunkt som deg da. At jeg har lyst til å snakke med folk som er smartere enn meg selv og lære nye ting. For jeg er en alder liksom hvor mye input får jeg. Altså Netflix-dokumentarer og det er sånn. Og hvor mange interessante samtaler har man med mennesker da. Man har noen venner man diskuterer ting med, og så er det man... Men, lærer jo liksom ikke så mye. Og der, også tenker jeg det er sånn, hvor mange er det som gjør mine favoritt amerikanske engelske podder på norsk? Ikke så mange, hva tenker jeg da? Hvis jeg kan snakke med interessante folk og få de inn og lære av de og få tørst, altså få slukka den der den intellektuelle tørsten, eller som bare har lyst til å lære ting da. Og tenke nytt og få nye impulser og få litt juling av gamle ideer og sånt, så var det liksom testet ut da. Ja. Og da er det sånn, selv om jeg liksom har litt sånn nettverk med kjente folk og som er litt sånn eksponert og kjent i media og sånn, så var ikke det liksom øverst på lista nødvendigvis, for liksom det er ikke, det var jo mer som hvilke personer jeg virkelig kan ha en god samtale med, det var det ene, og hvem er det jeg kan lære av. Så det er sånn to typer gjester da, hvem er det jeg kan skravle interessant med, som kunne vært interessant for andre å høre på, nesten sånn clubhouse-style, og så er det hvem kunne liksom vært virkelig interessant å bare låne hodet til i en og en halv time da. Ikke sant? Det er liksom to litt forskjellige typer gjester det der. Ja. Jeg merket det tidlig på Joe Rogan, altså når han hadde Graham Hancock der inne til å snakke om Amazonas liksom, eller om det var en komiker. Det er bra som dokumentar-podcast-episode. Yes, og de YouTube-klippene der tromfer jo hvilken som helst dokumentar enn i det. Ja. Men, da har du også, ikke sant, en person som Joe Rogan, som på den tiden ikke visste alt for mye om det. Så han kunne spørre alle spørsmålene. Ja. Vi ville vite som lyttere. Og det er deilig å høre på. Ja. Du sitter her med et, ja, det spørsmålet jeg har i hodet nå er litt dumt, men, eller litt enkelt. Ja. Og så stiller Joe Rogan det, bare, digg. Så kan podcastene gjøre en ting som ikke dokumentarer og tv-serier kan gjøre. De kan spekulere og komme teorier og ting som er sånn, det er ikke sikkert det er sant, men det er noe her liksom. Og de kan kjøre, ja, være ganske spekulative og komme ideer som ikke er lov å si med mindre du har liksom, beviser eller beretninger eller levninger som bekrefter det da. Og det er jo litt gøy med podcasting at du kan få litt sånn der, her er det sant? Altså, hvor kommer de her konstruksjonen innen Amazonas, altså er det tida, så altså har vi vært tidlig i sivilisasjoner, og det er sånn der, det begynner å spekulere. Og det er litt gøy da, og du føler at liksom, det er flere liksom, aspekter med menneskehistorien som kanskje ikke er fortalt, eller som, at det er jo mye politisering, og det er jo litt interessant da. Men jeg kom på en sånn dokumentar som faktisk fungerte veldig godt, som... I det stramt, jeg bare kom til å tenke på nå, det er slaveriets historie. Den synes jeg var jævlig bra. Der er det en ganske stor, komplisert og viktig ufortalt del, som er kanskje vanskelig å ta muntlig i en podcast og få det helt korrekt, men den fransk dokumentar som heter Slaveriets historie, jeg tror det er fire deler, den er jævlig bra. Hvor kan man se den da? Jeg tror det er NRK, jeg så den. Ja. Og det var sånn, jeg snakket med noen gjester om slaveriet og slaveriets historie, og sånn, så det er alltid så mye fokus på den transatlantiske slavehistorien, og så er det alt det, det er det jeg har lært på skolen, liksom. Det jeg husker fra skolen er jo den biten der, og så snakker du med gjester, og så kan jeg veldig lite om det, og så er det dokumentaren, og da ble det liksom veldig mye interessant å snakke om det, da.
Så det jo ekstremt betent og liksom hele den pakka der som gjør litt ekstra gøy da. Ja. så det jo ja, den er knallgod. Det er kanskje et unntak fra at liksom kanskje det kunne vært altså en podcast episode om slaveris historie ville jo blitt noe helt annet enn dokumentaren. Mm. Men den dokumentaren var jo når du kommer på sånt makro folkegruppenivå så fungerer det bedre kanskje enn når du skal snakke om samurai sitt sverd da, så da har jeg lyst til å nørde og liksom få alt da. Det er liksom vanskelig å kanskje finne en riktig reise eller vei der enn med sånne store ting. Jeg føler jeg også ofte ser for så vidt dokumentar på NRK enn å se på Netflix. Ja. Og så er det en type dokumentar som på en måte har vært jævlig populært de siste 5-10 årene, og det er om sånne syke drapsfolk. Ja, sånn true crime. Ja. Nei, det går jo inflasjon i det når det går, fordi det er jo, krim er jo en evig magnet for lesere og seere, for forlag og TV-kanal. Det funker jo, og det er universelt, det står noe på spill, menneskelig natur, mysteriet, man har sånn suspension, man vet ikke hvem det er, altså det har jo alle ingrediensene for å dra deg videre i historien da. Og drap er jo liksom det ytterste av en menneskelig handling også, ikke sant? Sånn i moderne verden, og det har jo alle rette elementene for å holde, men det går inflasjon i det også, da når liksom noen lykkes med nytt sånn true crime-greier, at virkeligheten er drøyere enn fiksjonen og hele den pakka der, så blir det jo veldig mye av det da, og så blir det jo litt sånn, du gjør jo liksom underholdning ut av grusomme drapshandlinger og historier, liksom. Og glorifiserer jo nesten litt som seriemordere, det er jo nesten litt sånn ja. Man gjør da. Sånn, du sitter etter dokumentaren bare, var det en bra person, eller hva skjedde med, hvorfor han var så kjekk og... Ja. Hun var så hyggelig med folk. Det er veldig mye av det. Og det som er litt synd med true crime da, at du lærer jo fryktelig lite. Ja. Det er sukkertøy på skjermen. Og det unntaket der synes jeg er tv-serien Mindhunter, som jo handler om, som er en serie om true crime. Eller så det er jo det er en true crime dramaserie som handler om hvordan det er vel to agenter i FBI som finner nye måter å undersøke og intervjue seriemordere og massemordere for å komme liksom mer inn på psyken da, som ikke var så veldig vanlig i politiarbeid på den tiden der, og utarbeide masse metoder for å finne seriemordere, massemordere. De brukte vel også seriemordere til å finne andre seriemordere og hvordan de tenkte og så videre. Og det er jo den biten er jo, forteller jo historien om hvordan de som beste detektivene har forsket på seriemordere og greid å utarbeide metoder og teknikker for å finne flere syke jævler da. Og det er jo, den serien der synes jeg er jo knallbra, men ellers så er det jo veldig mye sånn, vet ikke, det er liksom de første, jeg husker jo sånn Making a Murderer var jo bra liksom, det ble jo sugget gjennom det greiene, det var sånn absurd det var, og The Jinx var jo helt fantastisk med den siste avslutningsepisoden og sånt, men det er jo den der sjokk-greia, at vi lever så utrolig fine, stille, værna liv, og så ser vi hvor grusomt det er et eller annet sted, at familier kan være sånn mot hverandre, eller partner kan være sånn mot hverandre, og så, oi, det er ikke, tenk sånn. Ja, det er helt vilt. Så det er jo sånn, folk må jo bare se på det de vil se på, liksom, og hvis det er et marked for å lage det, så må du jo bare pumpe på, liksom, til det blir det. Det er sånn det funker, ja. Systemet. Ja. Og ikke minst dette med Netflix, og de vet jo hva de driver med. Ja. De er flinke på data. Du vet jo hvordan Netflix ble til. Nei. Apropos data, det er jo... Netflix var jo en sånn leie, sånn nett, sånn videobutikk, hvor du kunne leie CD-er, eller kjøpe CD-er, og så post, via post, tror jeg det var. Det var jo en sånn ordentlig sånn start-up, hvor du bestille en VHS, tror jeg, til odleie, eller så kunne du se på den og sende tilbake igjen, som en slags online videobutikk. Og så skulle det bli streaming-selskap, da.
Og da hadde de jo en tjeneste, de hadde en del data om brukerne sine. Så skulle Netflix lage sin egen streamingtjeneste, og så fant de ut på et eller annet tidspunkt at de skulle lage et eget, de må ha eget innhold for å kunne liksom skille seg og være, ha noe, altså noe sånn identitetsbærende, da, som bare sånn, hvis vi skal lansere det her, så må vi få ha en serie som frontbyr stjerna vår. Da. Og da tok de rett og slett data på hvem er den beste, hvem er den favorittregissøren til Netflix-brukerne, hvem er favorittskuespilleren, og hvem er favoritt, hva er favoritt-tv-serien? Mm. Og da fant de ut at favoritt-tv-serien til Netflix-brukerne, eller i hvert fall en av de, alle, som var sett allmest, var en tv-serie som het House of Cards, som var en britisk serie. Og så den hadde veldig høy standard, bare to sesonger eller et eller annet sånt, så den likte brukerne veldig godt da. Så så de litt på den, og så okay, var det favorittregissøren til Netflix-brukerne? Ja, det var han Fincher, David Fincher, som gjorde Seven og hele den pakka der. Og hvem er favorittskuespilleren til Netflix-brukerne? Ja, det var Kevin Spacey. Så de spleisa da, og det sa jo han David Fincher, når han har samlet alle troppene og alle de han ville ha med prosjektet, så sa han dette her, dere er førstevalget i alle ledd. Dette er favorittseerne, de ville ha meg som regissør. Vi har den beste skuespilleren, vi har, alle dere er førstevalg inne i det prosjektet her, så da må vi bare lage dritten ut av det. Og det ble jo en jævlig stor suksess også. Det gjorde det. Første sesongen med House of Cards var jævlig bra. Det var sykt bra. To første sesonger kanskje var, ja, det var knall. Og Kevin Spacey opp til liksom pre-MeToo var jo den feteste skuespilleren, altså en av de absolutt beste skuespillerne. Ja, helt konge. Og den serien det føltes så ekte, ja, og så du på politikken samtidig USA, ja, ja. Bare, det er jo akkurat det som skjer. Ja, hvordan lager de pølsene der, ja. Og det er sånn der, hvordan han bare ser inn i kamera og forklarer hvordan politikken lages, og, det var jo noe helt, helt nytt, ja. Og et sånt, på et kvalitetsnivå som var helt sinnssykt. Og da, så det var jo sånn, apropos data, så det var jo, Netflix har jo alltid elsket data, og brukt det til liksom sikkert lage flere serier også da. Lilyhammer var jo ikke sånn dataprosjekt, det var jo noe helt annet. Det var jo bare han der Steven Van Sant, som han Netflix-sjefen var jo så jævlig Sopranos-fan. Yeah. Og så han Steven Van Sant var så jævlig forelsket i den Lilyhammer-ideen som han Lasse Hallberg som Big Brother, han Big Brother-sjefen hadde vært med å utvikle og sånn da. Så han tok jo bare, jeg tror de bare lagde en helt corny trailer på det der, som fem minutter snutt eller noe, og så hadde han Steven Van Sant vært inn på kontoret av Netflix-sjefen og bare lagt fra seg en sånn CD eller en promo. Og da hadde han Netflix-sjefen blitt helt starstruck, da, for han var så fan av Sopranos, og det, og jeg tror han også var Bruce Springsteen-fan og full pakke. Da, så det var jo, så det prosjektet ble jo nesten solgt gjennom Steven Van Sant, da, for at han bare hadde den statusen. Kult. I filmverdenen. For han er jo ikke noen stor skuespiller eller noe som helst, men han bare, når du har vært med Sopranos, har du vært med Breaking Bad, har du vært med i Avengers eller Marvel. Game of Thrones. Eller altså, ja, Game of Thrones. Ja. Altså, det er et marked der, så bare sånn, du er attraktiv nesten. Ikke sant? I hva som helst da. Jeg snakket med dame i går om hvilke norske serier vi tror kunne virkelig funket i utlandet. Altså blitt en hit. Ja. Og den eneste vi for så vidt kom på som er superunderholdende er Exit. Ja, jeg vet ikke. Har den kommet til utlandet, vet du? Ja, jeg vet ikke om det blir for tafatt. Jeg vet ikke, det kan gå til at det tar av, eller om det er det noe. Det er jo et eller annet, altså du ser på hva som funker i utlandet fra Norge, så er det jo, hva er det vi kan tilby da? Det er jo det norske. Ja, det er jo ikke viking. Vår egen historie, kulturhistorie, tror jeg, det er jo helt utvilsomt at det der kan vi jo tilby noe som ingen andre har da, og innsikt og sånt, og så er det jo sånn fish out of water med Lillehammer funker faktisk ganske bra internasjonalt, tror jeg. Fordi det er en mafia-boss i bygd i Lillehammer, liksom. Ja. Det funket jo. Men så er det, jeg vet ikke, med Exit så er det jo, liksom, du har filmer som minner om det samme med finansbrødre, du har. Men det treffer veldig mye på sånn, ja, som folk liker å glane på om dagen. Ja, altså det er jo ikke så langt fra Suits til Exit, på en måte, vil jeg tro. Og så er det jo,
så er spørsmålet bare, det vist et sånt volymspørsmål også, at hvis du skal slå an med serie i utlandet, så må du ha ganske mange episoder. Det en sånn ja. Der greie, og Exit vel 8 episoder, eller 6-8 episoder per sesong eller noe. Og så det jo, ja, jeg vet ikke, det kan godt være det, jeg har ikke peiling, men jeg tror at det sånn som vikingene, med den humorserien til NRK, den gjorde også veldig bra internasjonalt da, på Netflix, fordi der det jo ironisering over egen kulturhistorie da. Så det sånn, det så bra. Så det jo... Nei, så det, hva det som... Jeg tror, ja, det skulle være gøy å se hva som har blitt solgt ut. Det sånn der, det jo litt sånn, altså, den der, når du ser noen norske serier, ja, vi har solgt den til Tjekkia, Polen og Østerrike. Det sånn, jeg gidder å nevne det. Er ikke det litt sånn døft? Det sånn, hvis du en norsk artist, det var sånn norsk artist før, bare sånn, ja, men jeg har solgt ganske bra i Japan og... I Kina har jeg vært ganske bra, Korea og sånn, går det ganske bra. Det liksom ikke, det liksom ikke helt det samme. Nei. Det som hvis du ikke skulle få solgt det til England eller USA, så det liksom ikke så gjevt. Det som Tyskland og Frankrike til nøds, da, men... USA, liksom, da har du gjort. Ja, det er åpner opp det. Det er jo, ja, Skam, da, det har vi ikke nevnt, men det jo... Hvem hadde gjettet at jeg ser frem til at Skam skulle bli en internasjonal hit? Men det jo da... Igjen da, det er jo norsk ungdomskultur. Så hvis vi ikke selger noe som norsk, så tror ikke vi... for eksempel, altså, hvis jeg skal gjette meg fram til hva som kunne funke som er som på en måte veldig svensk og sånn betent, og som utlendinger tror liksom foregår i Sverige, og som er jo på en måte hva som foregår nede i Malmø og nede i sånn Skåne der, med den sånn innvandretunge delen av Sverige, hvordan det spiller. Og liksom, hvis du hadde tenkt for deg sånn, The Wire i Malmö, det hadde jo vært helt, altså det hadde jo vært, det er jo, det ville vært bare noe svenskene kunne lage. Ikke sant? Og det er jo litt sånn, hva er det du, jeg tror engelskmenn og amerikanerne har det globale på et eller annet vis, og så er det, hvis norske ting, eller skandinaviske ting, eller alle andre land må ha noe av egen kultur, tror jeg, for å kunne komme igjennom. Det er den der italienske, hun der Elena Ferrante hadde jo en My Brilliant Friend, den har jo blitt internasjonal. Ja, det er jo selvfølgelig bokserien har det enda seg på, men tv-serien har jo blitt superpopulær, og den forteller vel om italiensk etterkrigshistorie fra 60-tallet oppover. Mafians inntreden og hele pakka der, som er sånn, der selger liksom italiensk historie og kultur, så det holder da, ikke sant? Jeg synes også dette med Bollywood er fascinerende. Ja, ja, ja. For det er jo gigantisk. Yes. Det er så stort. Mm. Det er i hvert fall like stort som Hollywood. Ja, ja. Men det er jo kanskje at det er så stort i India. Jeg vet ikke om det selger så veldig mye utenfor. Det gjør det. Gjør det da? Mye rundt i Asia. Ja, gjør det da? Ja, ja, ja. Det er kjempestort. Akkurat det. Så. Korea også yppet seg på filmfronten, var det ikke det? Jo, de har lagt en del brutale filmer de siste 10 årene. Hva heter den der, han der fyren som ender opp i bunkeren sin i kjelleren der? Den er Parasite. Ja, Parasite, ja. Er det koreansk eller er det kinesisk? Jeg tror det er koreansk. Ja, faen altså. Jeg digger jo ikke google ting hele tiden, føler jeg. Nei, jeg så det er jo ikke å ha PC-en her. Ja. Ja, det er koreansk. Nei, ikke sant? Det er sånn toppen av sånn der norsk ignorant, bare sånn, nei, jeg vet ikke, faen, hva er forskjell? Jeg er på Kina, kineser og sørkoreaner, og det er helt, det er samme greie som vietnameser. Det går greit. Jeg så en stand-up-komiker som greide å liksom nyansere, altså han skulle hjelpe Vesten med å se høre forskjellen på sørkoreaner, vietnameser og japanere. Det var en eller annen måte de snakket på, så det var jævlig funny, men jeg husker ikke hva han het igjen. Men... Nei, det er jo, hvis vi skulle sette liksom noe sånn japansk, så er det ofte sånn vi vil vite en sånn japansk kulturhistorie. Sånn der. Så er det noen filmer som stikker seg ut da. Sånn der, den der indiske filmen Slumdog Millionaire var jo veldig bra. Ja. Sånn, fortalte jo også på en måte hvor, det er sånn reminder på liksom hvor sykt mange millioner mennesker som lever i fattigdom og slum. Og så det er bare helt sjukt å tenke på hvordan du skal forklare det til barna dine, bare sånn der... Du sitter her på et varmt kjøkken. Man burde jo nesten reise dit og se. Jeg bodde jo i India i et år. Gjorde du det? Ja. Dreit i et hull og
Men bodde du full, kjørte du full? Jeg bodde litt bedre. Men jeg har dritt i et hull. Ja, du har det. Ja, ja. Ja, det jeg har var... testet alt i ja. India. Ja. Jeg har vært i slummene og... Du har det, ja. Tatt tog. Jeg husker når vi snakker om å drite i et hull. Ja, hvorfor er det første jeg nevner å drite i et hull? For det liksom, er det jeg frykter mest med å dra til India, drite i et hull, liksom. Det liksom det, det første jeg tenker på. Ja. Bare sånn der, det sånn dopapirgreier rundt covid-19 og sånn. Det sånn, det et eller annet med driting og dass og sanitærforhold som sånn der, det Men de har jo ofte i Asia spyleren ja. Og ikke dasspapir. Ja, ja. Som jeg tror er vanskelig å si hva som egentlig er best. De synes det er jævlig rart å bruke dasspapir, og synes det er sykt ekkelt. Ja, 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 det er jo det er vel renest å bruke vann. Skulle tro det. Ja, jeg har aldri skjønt hvor mye man må spyle, og hvordan man kan sjekke at man er ferdig spilt, liksom. Og fungerer liksom på, men det er jo apropos spyling, nå er vi inn på den biten. Wim Hof, vet du, han har jo noe arr her ja. På navlen. Og jeg hadde en gjest nå som har laget en dokumentar med Wim Hof, så fortalte Wim Hof det her da, det står visst i biografien hans også. Og det er at han drev rundt litt i yngre dager, så drev han og vasket rasshøler i offentlige fontener i Nederland. Så han satte seg i fontener og bare skrevet over i sånne fontener. Og bare for liksom skylde anus eller noe sånt. Da. Og da så hadde de hadde vært borte en stund og kom tilbake til en fontene hvor de hadde skrudd opp trykken og så inn i helvete. Så han liksom skrevet over der og tredde seg på den fontenen, så altså han fikk jo indre blødninger. Indre organer revnet og sånt, så han måtte jo opereres, og derfor fikk han sånn, en haug med sånn sting her, da. Så han revnet rett og slett innvendig av å... Han har ledd et liv. Så apropos det der med India og... Altså, eller bare i Asia, jeg vet ikke hvor vanlig det, liksom, det der med det der å gå på do i Asia, det liksom ekstremt mange sånn fordommer jeg har, liksom hva som er vanlig, og liksom hvor klosett versus hull, og det er stort sett en dass med spyler, i hvert fall de fleste stedene. Ja. Og så kommer du litt ut på landet, der begynner det å bli litt mer andre løsninger. Mm. Kreative løsninger. Ja, akkurat, ja. Men det er, ja, det å gå på rammet i India, det går fint. Men hva fikk du, hva satt du igjen med liksom, etter et år i India da? Du har lært mye om hvor heldig vi er som er født der. Ja. Det var liksom hovedtingen jeg husker fortsatt. Hver gang jeg tenker liksom, å, det er litt kjipt, ja, ikke sant? Du tenker på at det er kjedelig med covid og hvordan ting funker her av og til, men det er ingenting i det hele tatt i forhold til hvordan folk har det i sånn type land, spesielt når du er fattig da. Ja. Og ekstrem forskjell på fattig og rik, ikke sant? Ja. Og noe av det viktigste, som jeg forstått har nevnt på podcasten mange ganger før, var jo hvor glade de fattige folka var. Ja, ikke sant? Jeg jobbet med veldig fattige folk. De ble så å si tatt fra gata opp i kontoret og lært opp. Og de var bare så utrolig glade hver dag. De smilte, og de lo masse, og de hadde verdens kjedeligste jobb, men de var liksom super happy for å ha en jobb, ha et tak, liksom ha et sted å være. Miljø og venner og... De bodde typisk i, jeg var jo med mange av de gutta hjem, og de hadde et sånt rom ja. På bakken. Mm. Så det var liksom bare rommet satt på bakken, og jeg bare, hvor sover dere? Men vi sover jo her på bakken. Ja. Jeg bare, wow. Ja. Alle, jeg bare, alle bor her. Ja. Og så smilte de og var glad. Og, liksom, ja. Og en ekstrem sånn genuin interesse i å bli kjent og i å prøve å være interessert. Og også det, jeg husker det jeg også satt mye igjen med, var at vi sitter her hele tiden og hører bare på hva som skjer i USA og Europa. Ja. De sitter der hele tiden og hører egentlig bare hva som skjer i India og rundt i Asia. Og får hørt mest om det, ikke sant? Så det var helt sånn, jeg følte ikke noe med hva som skjedde her på et år, og det var så deilig. Man får liksom en pause, og det gjorde jo ingenting. Ja, kommer du hjem, og så er det liksom, det har ikke skjedd nesten noen ting. Egentlig ikke. Så har du gått glipp av.
Ikke sant? Mm. Det er litt samme som jeg tenkte om de Trump-årene som har vært nå. Mm. Det er bare sånn, det er borte nå. Ja. Nei, det er jo det der. Men det, man, vi har jo kanskje liksom der, der man har seg liksom selv å takke. Man, for det er så veldig lett, som alltid i livet, å skylde på at mediene forer oss med ditt og datt og sånt. Men man har jo et, det er jo, man velger jo selv hva man oppsøker, om man tar opp mobilen sin. Hva er det første du gjør med mobilen? Er det VG? Er det Dagblad? Er det NRK? Altså, hva er det du... Eller er det en podcast? Hva er det du bruker? Ja, eller, hva er det du bruker, hvor er det du henter informasjon og nyheter fra? Liksom? Og det, hvor henter du fra? Jeg prøver jo å lese minst mulig nettaviser og sånt. Da. Ja, jeg er sånn, Taleb sa jo bare sånn at han leser liksom ikke noen nyheter. Eller sånn. Det er mange som sier at de ikke gjør det, men jeg vet ikke om han greier å etterleve det, men... De viktigste informasjonen kommer jo til deg på et eller annet vis. Merkeligvis, det viktigste kommer til deg. Mm. Om det er noe som skjer rundt, eller... Men det er sånn, det er for... Det er jo sånn... Det blir jo mye USA, da. Og Norge og EU. Når... ja, knapt EU, liksom. Det er jo kanskje Brexit, da. Det er jo det meste vi får liksom, en britisk politikk, eller hvis vi får, en, da, får noe sånn... Det er stort sett det vi får liksom, å oppsøke det med vi har, og det er jo selvforskyldt at det er det, det er det man opplever da, og så er det, det er egentlig mye som les. Lærer jo 1 milliard mer ting å lese Asle og Tøye Gullbrikkespill enn vi har gjort og lest aviser et helt år. Nettopp. Om hvordan liksom, Europa har vært de siste 10 årene, og hva som skjer akkurat nå. Mm. Så når var det liksom, du sist hørte en beretning eller... Noe som foregår i Serbia, altså på en måte ut på bygda der, eller hva skjer i Øst-Tyskland, altså hva skjer da man er fra Serbia, så jeg får jo hele tiden. Ja, du har jo, ikke sant, der har du heller sånn bare i Øst-Europa for eksempel, Ukraina, hva skjer, altså hva skjer der, altså hva, altså, det er så mange land i Europa. Vi hører liksom bare, så lite om det. Ja, ikke sant, det er sånn, og det er som sagt, vi hører så lite om det fordi vi er på VG.no og NRK.no. Det er ikke sånn. Det, for, som vi, det som vi sier at vi får så lite informasjon andre steder, det er fordi det, vi oppsøker det ikke. Vi oppsøker bare de tingene som gir oss en vanlig underholdningspakke sannsynligvis da. Mm. Så all informasjon og nyhetene er jo der ute. Alle har jo sine nasjonale nyheter og forskjellige fokus. Det er liksom, satt, føler at mange satt med igjen fra i fjor. Mm. Det var covid, Trump, ja, og grotte rave, ja, ja. Det var de 3 tingene som var på nyhetene i fjor. Ja, ikke sant? Og, ja, sånn der, og da blir det jo at man blir opptatt av de tingene, og det er det vanskelig med å finne samtaleemner som folk er interessert i, så må du nesten som en politiker, skal du ta tak i de tingene som folk er interessert i, som er Trump liksom, og valget og covid-19 og sånt. For du kan ikke begynne å prate om liksom, det de holder på med, sånn spesiell kulturpolitikk nede i Roma nå, så er det sånn at ingen har noe forhold til det, men det kan jo være, altså du kan ikke prate eller lage noe tema eller podcast ut av det. Så det er sånn dilemma at hvis du spesialiserer deg innenfor noe informasjon eller nyheter fra et rart sted i verden, så er det ingen andre som har noe forhold til det, med mindre liksom, du kan bringe noe nytt til torgs og lære folk noe, men nei, det er ganske høy terskel da, enn å bare si sånn, ja, covid-19, hva er vi lei nå, eller er det bare sånn, ja, hva, lockdown igjen, og da kan du får mye mer respons på det, ja, enn du ville gjort på noe annet. Ja, de skriver om det som selger. Nå er jo min clickbait nå er narkotika. Jeg føler, ja, ja, hvis jeg bare har narkotika og rusreformen, så er det sånn, ikke sant? Det, det klippet går med en gang. Det er sånn fordi det er folk opptatt av nå da, ja, akkurat nå, fordi nå er det noe rusreform greier på gang da. Ikke sant? Det synes jeg er veldig interessant. Mm. Hva er dine... Jeg har ikke tatt noen standpunkt der, altså. Tatt noen standpunkt? Jeg prøver å ta lite standpunkt. Fordi jeg vet for lite om det til at liksom, folk er så sikre da. Folk vet så godt. Jeg vet ikke. Jeg vet jo knapt hva rusreformen liksom går i. Hovedtingen er jo å flytte fra straff til hjelp. Ja. Det er liksom the main. Mer, mindre... Og mindre skam, mindre, mer hjelp, mer byråkrater, mer sosionomer og mer... det er mange, jeg har hørt mange, hatt flere inne også, som for eksempel liberalistene var jo åpenbart veldig liberale da. Mm. Også folk som også er skeptiske til det, sånn der, vil du
bli færre rusmisbrukere av en sånn reform? Vil man, er nok narkomane i Norge til at det et stort nok problem? Mm. Er det litt sånn, eller er det nok folk som lefler med narkotika til at det vits i å gjøre noe med dagens ordning? Altså er det sånn, er det problem som bare går over i et nytt problem hvis man gjør det her? Fordi mm. det vil jo, sånn som for politiet vil jo miste veldig mye sånn grunner til å undersøke ting, fordi de ting, altså folk kan jo gå rundt med narkotika, det blir vanskelig å få tak i folk høyere opp i systemet kanskje. Jeg skal faktisk prøve, jeg har fått tips om en politimann ja. Som har gått fra å på en måte absolutt ikke støtte det til å støtte det. Akkurat, ja. De siste 5 årene eller noe. Ja. Og han snakket jo mye om det der. Vi bruker enormt mye tid på og ressurser og system på å ta folk som på en måte ikke er verdt tiden vår, da. Altså med 2 gram et eller annet eller noen smågreier, ja. Når vi egentlig burde brukt tiden vår på å jakte på pedofile eller et eller annet som ta folk som lurer mange folk for mye penger eller noe annet, da. Ja. Og så er det jo, i Portugal har det jo fungert veldig bra. Der har det jo faktisk gått ned bruken, så det er spennende, men det jeg synes er mest spennende med det også er at det er opp til diskusjon i Norge, av alle land. Ja, men jeg er veldig agnostisk på det, for det er sånn, det var et godt argument, du har hørt at det er sånn veldig øvre middelklasseprat rundt det her, sånn der at det er mennesker som har veldig god kontroll på rusen sin, som så ofte fører sak, som på en måte kanskje lefler med litt hasj, eller lefler med litt cola, eller som har lekt litt, og det er godt, det går bra med de aller fleste, og så er det noen som bare havner rett på å kjøre. Og det er sånn, vil det føre til at flere havner på å kjøre? For det er jo sånn, det er mye sånn klientifisering, og sånn at folk blir sånn syk, veldig sånn, hvis du blir rusavhengig, så er du syk, ikke sant? Altså, de fleste som begynner med rus er jo ofte sånn, det er jo eksperimentering, dette er gøy, og så blir det drøyere og drøyere, og så blir det over en definisjon at liksom du etter hvert blir narkotikaavhengig, syk, og du blir mer sånn en klient for systemet, at du skal følges opp og så videre, og så er det sånn, vil det være flere, det vil jo definitivt bli åpning for at enda flere unge kanskje vil eksperimentere, for det ligger liksom i ungdoms natur at de gjør det nå, er det, så spørsmålet er den mekanismen som er der nå, er den akkurat god nok til at noen holder seg unna for å eksperimentere, at det liksom akkurat er nok åpning i, i det, liksom, at dette her er liksom de folka som er villige til å eksperimentere med den her unge alder, mens dette er ikke det, men hvis man utvider den, vil det si at da enda flere eksperimenterer, at man får flere av de her som ikke greier å komme seg ut av det, som ikke er like sterke og ressurssterke som, som middelklassen til å... Så jeg vet ikke. Ja, det er en måte å se det på. Vi hadde jo han Kenneth her tidlig på podcasten, og han har jo vært tidligere rusmisbruker og veldig avhengig, og ble det veldig ung. Og hans historie handler mye om at når du er 14, 15, 16, og du begynner å utforske litt med hasj og litt sånn forskjellige greier. Og så blir du tatt en gang i politiet, og da er politiet på deg i mange år. Ikke sant? Og du blir typisk tatt om og om og om igjen. Og du havner i et system, og du blir sett veldig mye ned på. Det blir utført razzia, du er veldig mye redd, ikke sant? Du går rundt og er redd hele tiden. Og du havner naturligvis inn i feil og verre miljøer, ikke sant? Men er det en konsekvens fra den ene til den andre at, liksom, at man blir redd og rasier, og så at man havner inn i de miljøene? Er det liksom en sånn naturlig... Det vet jeg ikke. Altså jeg vet ikke hvordan det henger sammen, om det er forskjellig fra individ til individ. Han sa jo det at når du blir liksom kjent på skolen din, da, på videregående, at du har blitt raidet av rasier og sånn, så tiltrykker du deg en viss type personer, ikke sant? Folk du henger med. Og han snakket jo mye om det. Han trodde at hvis han heller hadde fått hjelp, og noen prøvde å forstå ham på den tiden, i stedet for å straffe ham, så tror han at
at det hadde gått en helt annen vei I livet da. Fortere. Ja. Han kom seg ut av det til slutt. Mm. Og han, men han sa jeg var heldig. Jeg klarte å bestemme meg. Mm. Jeg, og det, det skjedde ikke på noen sånn mag... Eller det skjedde på en magisk måte. Jeg mm. klarte faktisk å bestemme meg for å slutte etter avrusning og sånn. Mm. Men alle de han har møtt, og nå har han jo jobbet med rusmisbruker I 10 år eller noe sånt, sier jo det at den, den straffen og den oppfølgingen og alt det som har med politiet og fengsel og liksom den du blir sett så ned på av systemet og samfunnet, mm. det gjør det at du allerede har et problem, det gjør det bare så utrolig mye verre da. Mm. For er du allerede en person som har det skit, har et problem, I tillegg blir du sett ned på alle rundt deg av samfunnet og blir straffet, ikke sant? Ja. Så det jo en annen ja, det side dritkjipt. Å se på. Det der jo, ja, det, det enormt mange sånne tragiske historier. Og, mm. Så jo, det var jo en som nevnte, hvor Ole Asbjørn Næss var det som er siste, som nevnte, det, så var... Hva det som får folk ut I rus da? Da han der ta Stoltenberg-familien så det jo Ninni Stoltenberg som jo ble rusmisbrukeren liksom, mm. I familien og, og ifølge sånn, Stoltenberg sin biografi så var det jo ble hun mer eller mindre liksom, ja, hadde jo liksom, utsatt for omsorgssvikt da ja. Så bare Foreldrene var jo aldri til stede og hjemme, følte opp og havnet liksom inn I feil miljø da. Det gikk bra med Jens og andre søskene, som liksom var kanskje sterkere typer og hadde mer flaks og riktig miljø og eksperimenterte sikkert med ting de også for alt jeg vet. Men at hun endte opp på feil side da, og da det liksom veldig så mye I den enden der at liksom, ja, det samfunnet og oppfølgingen og til at liksom, de mange, hvor mange av skjebene som har hent ut på der har resultat av dårlig omsorg da, dårlige foreldre mm, det mye det det kommer av og det sånn hva ikke sant, og da det et enormt eksperiment å avkriminalisere noe og sånt også, fordi det sånn der jeg tror hvis man skal hvis man eksperimenterer med noe sånt, så det sånn, det liksom som en midlertidig løsning I politikken, at det sånn der, det lett å reversere det her, når man først har testet det og det ikke funket? Så det sånn, det sannsynligvis nesten umulig å reversere eller gå tilbake til det gamle igjen, mm. fordi det skal så utrolig mye til for å bli konservativ på noe, da. Eller ta et steg tilbake nå, hoppe tilbake til den gamle, modellen, eller hva det skal være, så det sånn, det jo... Ja, for det jeg mener med Portugal jo at selvfølgelig teste flere det, men det betyr ikke at flere begynner med det. Mm. Så det var en litt sånn... Ja. Og de får mindre da, de harde misbrukerne da. Ja, altså jeg vet for lite om det. Det sånn, mm. hva... Så det sånn... Portugal jo sånn, skal vi... Det hvilke land kan vi sammenligne oss med, da? Det jo bare å se til Danmark og Sverige, hvor forskjellig de gjør ting fra, fra oss og sånt. Ja. Så det sånn der, hvor god sammenligning og så skjer rundt omkring I verden, og hvilke tall det man ser på, liksom? Det jo... Jeg stoler nesten ikke på noen statistikk lenger igjen, så blir det lagt frem. Det bare sånn å se på covid-19, liksom, bare sånn, det var statistikkmisbruk der, og I økonomi, så misbruker man det fullstendig hele tiden og sånt. Så det sånn der... Har du sett? Hva man ser på, liksom, hvilke grafer man ser på. Jeg fikk en fin statistikk av en gjest som var her tidligere, som heter Oscar, mm. som forsøkte å jobbe med psykedelika ja. Og terapi. Ja, riktig. Hjelp folk med psykedelika som har det fælt I livet. Mm. Og han viste meg jo en veldig sånn kjent forskning mm. på alle rusmidler, hvor du rett og slett ser hvem som skadeligst og minst. Mm. Har du sett den? Nei. Og der har de tatt inn 20 faktorer, som liksom skade på deg selv, mm. skade på andre, sykehusinnleggelser, psykoser, ja. Altså veldig mange da. Sånn IMDb-score for rus, liksom. Ja, det akkurat det der. Og alt, masse faktorer, og ja. Den ble jo publisert I The Lancet. Mm. Og hvis du skal bli publisert der, så det sånn, da må du, det blir først sender du den inn, og så blir det... masse eksperter som ser over tallene, statistikken, alt det du har gjort. Mm. Og kanskje du da får den publisert, hvis det veldig, veldig god forskning da, og mm. den ble publisert.
Og der ser man jo hvem tror jeg på topp. Alkohol, av alt. Og så går det nedover, ikke sant? Og så alkohol, heroin, meth, så går det nedover. Og så kommer etter hvert cannabis, enda lenger ned. Og mot bunnen så kommer jo de stoffene som man typisk eneste, den vanlige nordmannen og mannen i gata vet om de, er at de er kjempefarlige. Og det er jo ecstasy, LSD og sopp. Ja, ikke sant. Og de er helt på bunnen. Mm. Det er de som er minst farlige for brukeren, og for andre som er med brukeren. Og det er ganske sprøtt å tenke på, ja. Inn i den hele den, hele den diskusjonen da, om hva man tenker, hva er liksom egentlig farlig. Ja. Ja, jeg skulle gjerne prøvd alt det. Ja. Bare en og en, det er sånn jeg husker jeg hadde en idé. Jeg tar en og en. Så 25 år gammel, så tenkte jeg sånn, faen, det var fett å dra på en hyttetur alene, sette opp en kamera, og så tar du en, filmer deg selv, eller sånn med noen andre, og bare sånn en og en ting, og så bare kategoriserer for et YouTube-innhold, liksom. Det, men det er... Det er sånn der, malt meg opp i hjørnet sånn. Ja. Ja, men bare sånn der, bare full review da. Altså jeg er oppriktig sånn, hvordan funker det på kroppen? Der kunne jeg teste med meg selv, men jeg er jo helt i feil enda livet å drive og teste med rus, ikke sant? Jeg er alt for produktiv på, jeg trenger produktivitet på podcast og musikk, og så følge opp, være til stede på døtrene mine, mens jeg nå har de i livet mitt, holdt på å si, før de blir for store og ikke gidder å være med meg lenger. Så det er sånn der, jeg driver og tester rus nå, det er sånn, det er helt litt for... Det er helt det mest dårligste ikke mulig tidspunkt. Hvis det hadde vært lovlig, ja. Det hadde ikke spilt noen rolle for meg. Nei? Nei, nei, ikke det helt tatt. Det er bare, det er rett og slett bare, det handler om prestasjon og tilstedeværelse. Altså det der, hvis jeg skulle ruse meg... Det tror du får mindre av... Altså, jeg er sikker på at hvis jeg skulle ruse meg, så ville det vært for meg selv. Ja, det ville vært en, det ville vært en egotripp for meg selv. Og akkurat nå så er det meg selv den jeg setter ikke først. Ikke sant? Ja, nå setter jeg jo døtrene mine først, familien, og hobbyene mine. Så kommer Wolfgang etterpå. Så det er rekkefølgen, altså det er sånn... Hva tenker du når du hører på masse amerikanske podcaster? Nei, ikke masse. No. Ja, det er mindre og mindre, jo mer podcast jeg lager, jo mindre. Jeg hører egentlig faktisk mest på norske nå, og hører som regel på podcast-episoder, som vi sa i sted, da, med gjester som jeg skal ha besøk. Da blir det sånn at jeg hører på masse rare norske podcaster hvor de har vært gjester før. Da. Men du har hørt en del på amerikanske? Ja, eller kanskje mest Joe Rogan og Tim Ferriss, og ja, litt ymse forskjellige av de litt sånn kjente her og der. Fordi alle de har jo snakket om det. Ja, masse, jeg vet det. Hit og dit. Ja, det er så mye. Det er en verden jeg aldri har gått inn med hudet. Det er den biten skal få andre flott å leke seg med. Ja. Men jeg tenkte på det med rus. Det der i sted... Nei, det glemte jeg det. Men det var før du... Det var en lista. Du sa det en lista med... Ja, lista. Med alkohol. Ja. Det er sånn en ting man alltid, for det er sånn der, jeg synes det er sånn, for meg virker det som at det ofte koker ned til sånn der alkohol versus hasj diskusjoner. Det er sånn der, jeg har ikke noe saying der, annet at det er vel kanskje noe som glemmes litt med alkohol, er vel den kulturelle komponenten. Som jeg tenker, det er jo narkotika, hvis du ser bort fra kanskje sopp da, så vi har jo drevet med sikkert sopp og psykadelika i alle tider. Men det virker sånn, hvertfall. Kanskje mest, kanskje ikke bønder og arbeidere og folk som bor og skaper verdier i lokalsamfunnet, men kanskje mye krigere og reiskjømenn og sånn ideer som filosofer, folk som forfatter og det er masse psykedelika sikkert og eksperimentering med rus, men det er jo ingen narkotikum som har en sterkere kulturell komponent enn alkohol når det kommer til samhold, til og produksjon av liksom i stor skala og som handler mye om identitet, altså vikingen og mjøden, og at det er en naturlig ting som passer, det er sånne ting som passer til mat, det passer til sosiale sammenkomster som alle kan ta del av, og det er liksom, det har alltid vært der nesten i alle kulturer, så vidt jeg vet, liksom mye med alkoholen, og den biten der synes jeg kanskje blir litt underspilt, kanskje spesielt her. Vi tenker på alkoholens rolle i Europa, og da er det sånn fort gjort, sånn, ok, for mye alkohol, fylla, så det er mye drit der, mye elendighet i familier og triste skjebner, men samtidig så er det også en,
det, alkohol er veldig lindig. Det er jo veldig sånn, det har alltid vært der og i forskjellige former, og det er synes jeg da, uten å ha noen stakes, jeg synes det er et mye mer sofistikert, det er noe mye mer sofistikert med alkohol enn med andre narkotikum. Når det kommer til vin, kommer til øl, og den kulturelle biten, så er sprit er vel kanskje mye mer en sånn, det er kanskje alkoholens ecstasy da. Sprit har liksom på en måte, det er en sånn, skal vi si, ekstravagant, det har ett formål, det er liksom å få det ordentlig ut av balanse. Det skal liksom, det er fest, og det er liksom makt, og det er liksom elit, og liksom det er, eller trøst, drukne sorger, det er liksom, det er mye mer sterkere. Spritens funksjon er mye sterkere enn øl og vin, synes jeg, som har mye mer, du må drikke fryktelig mye vin og øl for å bli først full, og det er jo litt dyrt, kanskje vært opp, ja, det vet ikke, men med sprit trenger du veldig lite for å bli gæren. Ja. Og det er liksom, hvis du skal feste hardt eller gjøre sprø ting, så er det spriten som er liksom go-to-greia innenfor alkohol, mens øl og vin har en mye mer hyggebasert historie, hvis du, på sett og vis, da, med tanke på Middelhavet, hvordan de liksom, inkorporerer inn i mat og kulturen, og et glass her og et glass der, og liksom utvalg av øl og historie rundt det. Så det er den, det, jeg bare sånn der, jeg synes det blir litt sånn der, litt epler og pærer når du tar alkohol og hasj, jeg synes det er sånn. Ja, men den forskningen det var jo på en måte ikke basert på hva du får det mest koselige av, da. Nei. Den var jo purely basert på en måte skade også, hvor mange har blitt lagt inn, ja, hvor mange har blitt skadet av fulle folk, eller folk på hasj, ikke sant? Ja. Hvor mange har blitt kommet i psykose eller blitt gjerne. Ja. Men det er jo, det er jo, skulle gjerne sett, det var det jeg sa til han, en lik forskning på hva som gjør deg mest glad. Ja. Men tror jeg heller ikke hadde vært alkohol, da. Det er mitt... Det er mer med statistikk da, det, alkohol nytes jo ekstremt mange også, så hvor er andelen som virkelig misbruker alkohol kontra de som, hvor mange som drikker det? Det er jo også, må jo være forsvinnende liten da. Ja. Egentlig. Kanskje. Sånn, og sånn der... Hva er misbruk, ikke sant? Man... Ja. Men det er jo også sikkert mange narkotikum som er mye, mye bedre enn alkohol når det kommer til bilkjøring, for eksempel. Det er jo sånn, alkohol har jo den ganske elendige... historie der. For å si det sånn. Så det er jo, men det er, ja, det er jo, det er sånn der, det er sånn der, det synes jeg er litt for slitt å si den der, hvis alkohol var funnet opp i dag, så er det sånn, det hadde blitt forbudt. Jeg er helt enig. Det er, ja, men det er sånn, alle vil, det er vanskelig å være uenig i det, men det er sånn, hva skal man bruke det filosofiske spørsmålet her? Det er sånn, alkoholen har jo en historie som er evig, evig lang, og er en kulturell komponent. Og det er mye mer interessant enn at hvis alkoholen plutselig har dukket opp nå, så er det sånn, ja vel, hva, det, men det er jo liksom et veldig hypotetisk, altså det er ikke hypotetisk gang, det er bare sånn, det er tankeeksperiment bare da. Hvis det hadde blitt avkriminalisert da, kanskje man på en måte hadde jevnet det ut litt med liksom, dette er alkohol i helgen, ja. Og så kommer da weed i helgen, en annen helg hvor du skal du ligge og kose og spise god mat og på en annen måte. Ja. Men liksom, hvorfor har alkoholen vunnet da? Vi har jo hatt rusmidler i tusenvis av år i forskjellige verdensdeler og sånt, men det er liksom alkoholen som har liksom, vunnet. Men kanskje før det, var det noe annet? Jeg vet ikke. Det vet vi jo ikke. Det må jo ha vært sopp, altså det er helt basic en sånn sopp og eksperimentering med naturens råvarer, det må jo ha vært det første, for ja, ja, ja. Altså det er hvordan de, det er helt utrolig at de har funnet fram måte på å brygge og lage vin og finne, lage sprit og sånn, altså det er sånn, mye før det, for det var jo bare å gå og teste, ikke sant? Også og så bare, wow, den i går, ja, og bær den som gjærer seg og vet ikke, det er sånn. Men det, ja, det er jo, hva skal jeg si, det der med alkoholen, sånn der forbudstiden i USA og sånt, og det har jo aldri vært drukket så mye alkohol, og det har aldri vært så mange barer i USA som under forbudstiden. Nei. Så bare sånn, ja, så både sier at når du gjør ting forbudt, så blir det jo enda mer populært. Og, tror du det er at, samme med weed? Jeg vet da faen jeg. Det kan slå begge vær da, at hvis...
hvis du nysgjerrig, og det der med, også, med ungdommer som, som tester ut weed, da, det jo litt den der, det ikke så spennende å teste ut alkohol. Det jo det i 14, 15, 16 årene før du kan kjøpe alkohol. Etter 18 år, så det ikke alkohol spennende. Det bare er der. Men hvis man sier at marihuana har så ikke blitt spennende lenger, at det bare sånn, det null risiko forbundt med det i forhold til liksom at det ulovlig, eller at spenningsfaktoren synker veldig, så vil jo noe annet erstatte den det spenningsvakuumet kanskje da. Og hva blir det da? Det sannsynligvis kanskje noe som hakket over og som drøyere. For hvis om 20 år at, at det ikke er noe sånn marihuana og alkohol er sidestilt, så er det sånn den eksperimenteringsbiten hos tenåringene, det jo den som kanskje mest interessant. For de vil alltid gå for noe som litt utilgjengelig for dem, for å løse dem på et sånt opprør. Og hvis ikke marihuana og hasj opprør lenger, hva blir neste? Altså, hva det neste? Hva er opprørsnivå da? For det sånn, har du bare røyket litt hasj i kveld? Ja, men det går bra. Du har ikke rørt noe annet. Det sånn, du har ikke, der kan vi få et amin eller ekstasy i kveld. Ja, men da det går det greit, ikke sant? Så da er det jo... Hvis rusreformen går gjennom, da, så skal det jo bli lov å ha alt på seg, på en måte. Ja, det er ikke bare hasj. Litt ekstasy og litt amfetamin. De har jo lagd... Jeg vet for lite om det. De har jo lagd lista. De har det, ja. Ja, så det står at du kan ha liksom... disse tallene er ikke ekte, men ikke sant, hasj 2 gram, MDMA 0,5, sopp 20 gram. Altså det står... Holy shit. Ja, det tenkte jeg. Men det er ikke lov å selge... Det er ikke legalisert. Så det er ikke lov å selge, men kan du abonnere på det da? Det kommer mye sånn der. Nei, jeg selger ikke, jeg bare leier ut det. Fodora med dopo. Ja, men tenk sånn der. Og så er det sånn der, jeg har jo lenge sånn spekulert på at det kommer, jeg tror det aldri kommer til å skje da, men bare sånn, hva om faktisk sånn pedofili, da blir det sånn nye, at de skal beskyttes, at liksom på en måte man finner ut at det et eller annet sånn genetisk med pedofile, at de sånn, ok, nå er det skambelagt å snakke stygt om de. Jeg tror det aldri kommer til å skje. Jeg kan ikke se for meg det, men se på en sånn arbeidsplass da, bare sånn, faen Henning, er du ruset eller? Bare sånn, tok du ekstasy i morges? Det her blir samtale, bare sånn, nå diskriminerer du meg og mine rettigheter og mine rusrettigheter, for jeg har bare tatt bittelitt ekstasy, og legen min anbefaler det, fysioterapeuten min anbefaler det, så er det plutselig sånn, står arbeidsgiver der sånn, ja, nei, jeg, så bare sånn, er du en rushater? Rushatprat, eller noe sånt da? Så støtter du ikke, hater du rus, liksom, eller... Så blir det sånn, det kanskje blir sånn sensitivt greie der da, at det sånn arbeidsgiver blir sånn, på en måte sånn, faen jeg kan jo ikke. Folk dukker opp litt ruset på jobb. Altså, men hva, er det greit da? Kan man... Nei, det blir nok som alkohol. Det er ikke greit å møte opp full. Nei? Nei, ja, det er ikke sant. Ja, det... Jeg tror det blir samme. Ja, det blir kanskje det samme. Kanskje jeg dro litt langt der. Det er helt greit. Men samtidig da, ja. I USA nå og Europa så begynner MDMA og sopp. Det har kommet til noe som heter stage 3 på forskning mot depresjon og PTSD, hvor det har fått et stempel, jeg husker ikke hva de kaller det, progressiv. Det funker så bra at i USA har de gitt et sånn progressiv forskningsstempel, okay. Som gjør at i stedet for at det tar 5 år, så tar det nå 1 år til. Ja. Og det kommer mest sannsynlig til å komme gjennom. Mm. Det betyr at du da kan bruke det innenfor psykologi og medisin i Norge, Europa og USA. Det her kommer til å bli veldig spennende, for jeg tror det der lukter som tofrontskrig, hvor det kommer til å komme en... naturbevegelse, som sikkert er der nå allerede, som jeg sikkert kom til å heie på, som er da en potent kombinasjon av kosthold, fasting og sopp? Og trening. Ja. Altså at kroppen er i stand til å fikse seg selv ut av alt. Som Wim Hof, som mind is alt bortsett everything. Fra en kreftcelle da, for å sette på spissen. Mindre skulle skje noe helt utrolig da, at man greier å snu kreft med
med kostholdet sitt eller med fasting. Jeg vet ikke, det tviler jeg på. Vi snakker om det nå. Ja, ikke sant? Det er en annen samtale. Hvem vet da? Ja. Altså, men også så er det på andre siden hvor man faktisk kan at blir kanskje narkotikum den nye quick fixen. Og det er liksom til sagt, er det quick en hver quick fix i et menneskeliv? Ja, er det er litt feil tanke. Ok, fordi du mener han, at det er naturlig? Nei, ikke det helt tatt. Men han, eller noe av det er naturlig. Mm. Men han, Oskar som har vært der, han psykedelika-terapeuten, han sier du kan ikke bare tas opp og forvente at alle dine problemer blir løst. Mm. Det skjer ikke. Det skjer sjeldent. Men det åpner dører. Mm. Så du kan faktisk komme litt ut av det vanlige rutinene dine og mønsterne du lever i hver dag. Så åpner du en dør, så ser du oi, amfetamin. Nei, oi, jeg kan faktisk tenke litt annerledes på det. Ja. Jeg kan gjøre noe annet i livet, men jeg må jobbe for det etterpå. Så det er ikke som at du kan på en måte ta du kan ikke trene en dag i måneden og forvente at du blir trent, ikke sant? Det er en prosess videre. Mm. Og det betyr heller ikke at du må ta sopp hele tiden, for eksempel. Men det kan åpne noen dører og si oi, faen, jeg gikk ikke så mye kjærlighet i familien min som jeg burde. Nei, men det må jeg jobbe med fremover. Mm. Så sånne dører kan åpne seg. Men det er sjeldent at på en måte boom, du våkner opp og så bare nå er alt fiksa. Mm, ja. Nei, ja, hvem vet? Jeg tenker høyt. Det er derfor det er deilig å snakke med deg. Ja, jeg tenker det er så, hvor mange, jeg tror ikke det er så mange som meg som er sånn, jeg har aldri rørt narkotika, aldri blitt spurt, aldri hatt som på en måte oppsøkt det. Men, og samtidig sikkert en person som har mest lyst til å prøve det i hele verden, men kommer ikke til å gjøre det. Nei. Jeg vet ikke, jeg ser ikke for meg når det skal passe, for jeg har liksom for mye å drive med. Ja, men hvis du er på ferie kanskje. Bal, nei, ja, et eller annet sted, vet, liksom, Meksiko. Sånn, jeg er jo aldri på ferie, ikke sant? Det er jo ja, hvem vet, altså det er sikkert, men da må det liksom ja, vi det får må ta være, oss en tur være, vi to da, til være, Amazonas. Ja, lage en liten dokumentar. Vi kan lage litt YouTube-innhold. Ja, men det er sånn der hvis vi først. Ja, det er når prioriteringene blir annerledes da. Det er sånn der, ja. Hvem vet da, når sånn, jeg tror jo jeg innbiller meg at den dagen jeg blir økonomisk uavhengig, den dagen kommer jo, om man er 45 eller 95, jeg vet ikke. Et eller annet sted mellom der kommer det jo. Og så kommer det til et tidspunkt hvor unger ikke, ja, barn er viktig for meg, men det er jo, de kommer jo ikke til å være avhengig eller har lyst til å være med meg. Og kanskje til og med kona vil jeg meg. Så det er liksom, da er det jo plutselig mye fritid å kose seg med. Og det er ikke vits å liksom pumpe på med 4 podcaster i uka når du har en bra podcast og økonomisk uavhengig. Så kanskje det da. Kanskje, hvem vet. Ikke sant? Ja. Jeg hadde jo en amerikaner på podcasten. Charles Vininger heter han. Ja. Han er 72 eller noe. Mm. Og snakket om at han tar MDMA med kona. Faen, det er rått, ass. Og liksom ja, morsomt det, bare, altså, det var den hyggeligste morfaren jeg noen gang har møtt. Ja, men var ikke det påkjenning for hjertet og sånt? Nei, det var ikke noe stress. Nei. Og det tar ikke så mye. Nei. Og blander ikke med masse annet, ikke sant? Mm. Men han sa bare, det har gitt meg. Og han har gjort dette i 70 år eller noe sånt. Ja. Altså av og på, ja. Ikke så mye, men sunt da. Ja. Og sa bare, ja, jeg er den lykkeligste 70-åringen av alle jeg kjenner. Ja. Og jeg går rundt, og jeg danser, og jeg maler, og går i skogen, og liksom klemmer, og har masse gode venner, og bare, jeg er så glad i livet. Ja. Og jeg bare, du har jeg lyst til å være når jeg blir 70. Ja. Faen, jeg får sånn der, når folk sier at de er så glad, så blir det alltid sånn der, når folk er så mye av noe. Ja, men det er sånn der, det er ofte de menneskene jeg blir lurt av, er de som er sånn utrolig sterk aura, sånn der, eller har sånn ubestridelig godt budskap, for jeg har blitt lurt så mange ganger av folk som tar meg. Jeg skjønner hva du mener. Ja, sånn der jeg hadde en person på podden, og han fortalte det og det, og bare er ikke det sykt, og bare ha den innstillingen, og så fant du ut at den personen var jo
ja, rimelig calm man liksom. Så det sånn der på mange måter, så det der, så kan man spekulere i hvem det men det jo bare man blir kan, det jo ofte de sånn det de menneskene jeg blir forført da, som ofte finner ut at det her stemmer jo ikke helt. Han sa for så vidt også, bare for å ikke disse Charlie her da, ja, at livet går opp og ned. Ja. Ikke sant? Ikke sant? Hvis man greier det var han helt ærlig om. Ja. Men han har fortsatt sagt at det har gitt meg en annen type boost på lykka. Ja. I disse humpene av og til i livet. Ja, ja. Det, hvis man greier å introdusere negative, så kjøper jeg innsalget mye mer. Da sitter historien mye bedre hos meg. Ja, når man ser sånne folk som smiler og rister hele tiden, så begynner man å lure. Det er liksom, du får ikke den der, det er et eller annet på Petter Stordalen. Du vet ikke, altså det er et eller annet når du ser de videoene og snakker inn i kameraet der, det er intenst, altså. Det er noe annet enn, det er noe annet enn å se ja, en eller annen person gjøre det samme. Det er noe, ja, det er noe der. Men dude, ja, det er gøy å lage podcast om dagen, eller? Ja, ja, det er koset meg. Ja. Ikke du, synes ikke du også det er herlig? Det er helt konge. Ja. Det var veldig gøy å være her da, det er jo å se hvordan du lager det. Møter du... Jeg har faktisk veldig lite podcast-gjest hos andre. Det har vært, dette er vel første gang, tror jeg, hvor jeg, liksom, jeg gjør podcast. Dusj, dusj. Her. Så det er moro det. Det er som han ene gjesten sa, at det er veldig mye mer behagelig å være på besøk enn å holde podcasten selv. Det er faktisk ganske artig. Det er jo enig i den opplevelsen der. Hva er forskjellen nå fra når du startet? Hvordan har du utviklet deg? Mye mer faen, liksom. Ja. Ja. Og så stresse mindre. Og så vet du at hvis episoden blir revet, så er det bare fortsett med neste episode, liksom. Ja. Det er ikke noen episoder må bli revet. Eller så er det noe gært. Eller så er enten er alle revet, eller så er noen få revet. Du har ikke ingen revet episoder. Da er det sannsynligvis alle episodene revet. Ikke sant? Jeg tror det er bra huskerlig, kanskje. Da. Ja, for det er gjester som vi snakket om tidligere som virkelig kan overraske med at du bare trodde at han der, eller hun, blir dødsbra. Ja, ikke sant? Ja, du vet aldri. Nei. Det er jo det som er gøy med mennesker, da. Ja, ja veldig. Du vet aldri helt hva du får. Så for mange så får du nye venner og så videre. Så det er veldig kult. Sant? Blir for både lært mye, møtt folk, og det er ikke sånn at folk stopper deg på gata enda, er det? Jeg har ikke vært på gata nesten etter at jeg startet opp greiene. Jeg er jo bare hjemme, jeg. Nei, jeg merker ikke noe. Det er vel fordelen å drive med lyd. Det er ikke så mange som ser det på YouTube, så man slipper det. Jeg har jobbet med radio all over, så der slipper jeg å bli gjenkjent. Men du begynner å få ganske mange lyttere og seere nå. Ja, det begynner å bli ganske bra. Så det er fortsatt YouTube da, så jeg vet ikke. Ikke sant? Nei, jeg holder meg på Fornebu, så jeg ser ikke så mye til det. Nei. Ja, det er helt rått. Ja. Tusen takk for at du kom hit i dag. Du, i like måte. Det ble mye babling frem og tilbake, men det var det vi hadde litt lyst til i dag. Jeg håper du er fornøyd, det er viktigst for meg. Når to podcaster møtes, så vet man ikke helt hvor det går, men dette var liksom sånn, nå blir vi litt kjent og babler litt, og så møtes vi sikkert igjen en gang. Og det er to stykker som lever av å liksom ha hvor gjesten skaper innholdet, så liksom, her driver vi bare tyner ting ut av hverandre. Det er det som er funksjonen. Det er sånn to podcaster møtes. Det er sånn to magneter som du prøver å plassere sammen, så bare... Nei, jeg synes det funker veldig bra der, så det er kult å se. Det er jo fordi, jeg vet ikke om man får en følelse av rommet her, men det er vel, skal vi si, 2,5 meter gang 2, cirka. Ja. Rom. Skråtak. Akkurat flyttet hit. Veldig lyst og fint her. Så har du spotter i taket. Som jeg glemte å skru på. Ja, det kunne du skru på. Det tenkte jeg, det kunne du fått litt deilig lys av. Sånn her kunne det ha sett ut. Det pleier jeg å ha på. Ja, men strålende, vi får jo få til det mer da. Så, ja. Du er alltid velkommen. I like måte. Og fortsett å kjøre på med den utrolig bra podcasten du har lagt. I like måte. Vi må samarbeide, vi podcaster. Det er det jeg sier. Så hvis det er noen andre podcaster der ute som hører på, det er bare å ta kontakt. Ja, det er ikke som på TV og radio, hvor man konkurrerer. Podcaster kan bare samarbeide. Kan man vinne samarbeidet. Som det høres og neste gang så tar vi en pils. Ja, det høres helt perfekt ut. Ja. Ja.
Da har vi så må jeg ta taxi da. Whatever, ja, det fikser vi. Uber. Ja. Ja. Kongen, takk for praten. Takk for praten.